Billy Bumpan, har ni hull i rumpan? Det er endelig ny episode på gang, folkens! Uhuy! Og King Seeker, motherfuckers! Ja, hei! Hei! Leiterstadig! Halla! Halla, takk for sist! Jeg vurderer å bare ha det der som sånne ting som vi sier mellom sanger. Give me your money, please! Begynn med det! Liker dere den introen forresten? Ja, den er good. Veldig litt, veldig banger. Ja, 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 det er bra det. Jeg er kanskje på søken etter å skifte nå. Masse riss, masse... Skibidi toalett. Veldig skibidi toalett. Veldig kjatt. Mm. Det er jo de her russiske Eurovision-deltakerne for noen år siden. Åja. Før the shit happened, tror jeg. Var det for lov? Ja, hva var det? Little Big. Jeg vet ikke hva de heter, tror jeg. De er mye, mye... Ja. Ja, det de er ganske lettis. Vi sendte jo mail til dem og lurte på om vi kunne bruke denne låta i podden. Og, åh, hvilken podd da, bla bla bla, hei og hå, så forklarte vi alt, og så fikk ikke vi noe mer svar, så da tenkte vi, det er jo, ja. Det artistnavnet sier virkelig noe om menneskets dualitet da, little og big. Nettopp. Da har du alt dekket egentlig. Jeg synes det var en fin måte å dekke alle på egentlig. Mm. Veldig inkluderende egentlig. Absolutt. Det må jeg si. Går det bra med dere gutta? Ja. Ja. God stemning. God stemning. Da fikk vi sagt det, ja. Ja, ja. Bad vibes er jo cancelled. Sier du det, ja? Ja. Da, ja, men det er bra. Jeg bare har litt sånn lydjustering underveis her, mens jeg hører på stemmen deres. Sist jeg så dere, så var vi på John Dee, tror jeg. Ja. Stemmer. For en kveld. Ja, det var ganske vilt. Det var gøy. Var det ikke det, ja? Det var uventet. Vi så jo for at det blir stort. Og det blir gøy. Mm. Men vi har jo ikke hatt så stor crowd og så mye action før. Nei. Det var 16 som var deres, det klikket meg. Det var jo stage dive og crowdsurfing og helt klikk. Det var til og med noen fra jobben min som dykket opp. Er du klar over hvor sykt det er? Ja, det er faen meg bra. Det er jævlig bra. Det er vilt. Jeg hadde en liten artig opplevelse i barn der den kvelden. Jeg hadde med samboeren min, så... Hun var sjoff, så hun stod og ventet ut på gulvet, mens jeg var hentet en kaffe til henne, en pils til meg og litt forskjellig. Kommer jeg i barn, og så står det to damer i en av barn, og så ser på meg, og så sier de, dårlig venn podcast. Det er bare, ja, det stemmer. Åh, så gøy, og tralala, de var der på King Seeker-konsert, fordi at de hadde hørt på dårlig venn podcast. Det er sykt. Det er kult. Fuck off! Det har egentlig vært alt. Det har vært alle episoderne vi har suttet og spilt inn, og alle innsats man har lagt i det, og bare høre at det er noen som oppdager nye ting, og kommer seg ut på konsert, og ja, er med oss. Det var superartig. Shoutout til dem da. Shoutout til dem. Jeg skulle ønske jeg fikk med meg navnet deres, men jeg kunne ikke prate med dem for lenge, for fruen stod alene på gulvet og hang der det ser litt sånn. Shoutout til barfrue på John Dee. Jente A og Jente B, dere er MVPs liksom. Ja, ja, ja. De er deres favorittfans nå. Jente A og Jente B. Hvis dere kommer på John Dee neste gang, så kanskje blir det en gratis t-skjorte. Se der. Fy faen. Nei, det var gøy. Det var jævlig artig. Og de fikk jo levert også, så det holdt. Ja. Jeg synes alle leverte den kvelden. Ja, det var dritgøy å spille, liksom. Jeg var nervøs når Anchors gikk på. Mm-hmm. Holdt på å drite på meg når Two Minutes Hate spilte. Og så sto jeg oppe der, så jeg ble ikke, åh, nå er det for sent å gå på do, liksom. Så var det bra å løpe frem og tilbake og tro at det var noe. Ja, det er ikke noe kult å ha to ulver inni seg før nei. Du skal få se den. Ja, det var kanskje ikke det, nei. Nei, men det var jævlig gøy, det var det. Og Beyond the Barricade, som... Egentlig mekka-giggen, liksom. Mm. De ville jo egentlig ha oss... De spurte om oss ville spille over support, ikke sant? Og så sa oss, kult. Ja, selvfølgelig. Og så har vi release og slepp skive over dagen før, liksom. Hadde vært samme dagen. Kanskje samme dagen. Samme dagen eller samme dagen før. Ja. Det er jævlig nice, det. Og så de ble, men da, fuck det, da. Co-headlining. Jeg ble, ok. Oh, headlining, det er en konsert, liksom. Men det var gøy. Det var fett som faen, altså. Det er vel noe de leverte alle sammen der. Det var helt rått. Åh, det var en fin kveld. Det var en skikkelig fin kveld.
dere kom med album samme dag, sa du? Ja, minst det var samme dag. Var det 15? Nei, 21. januar tror jeg det var. Nei, 20. og så var vel var det gig 21. dagen etterpå, for det var på en fredag, så var det lørdagen. Spilte vi på Vaterland også. Ja, det stemmer. Jeg tror det var 20. og 21. Datoer er også ikke så flinke, men det har også kalender, vet du. Ja, det er kalenderen for å ta det, altså. Det er helt uaktuelt å huske på noe. Det går ikke. Men i gamle dager så husker vi alle telefonnummerne i verden, da. Ja. Det var liksom jævlig rart. Ja. Husker hele naborekka. Ja. Null stress. Jeg tror enda jeg husker sånn 15-20 telefonnummer til alle i bygda, liksom, der jeg bodde, sånn fast telefon og sånt. Same. Det var 15-20 mennesker som bodde der, liksom. Så da, ja, det var ikke noe mer. Det var ikke det, altså. Herregud. Apropos Beyond the Barricade, jeg var på fest i helga med sanglæreren hennes. Ja, og Katarina. Katarina, ja. Det var fun. Jeg var på en liten sånn visning av en ny musikkvideo fra Thornbound. Ja, jeg så det på Face. Ja, jeg følger det jo der. Gjorde du det, ja? Ja, så det var utrolig artig der. Det var gjett hvem som plutselig satt ved siden av meg i sofaen der. Altså, vi var 10 stykker der. Sånn 10-11, tror jeg. Det kom og gikk litt folk inn underveis, men ikke sånn der kjempemasse folk. Det var noen som har bidratt, og noen utvalgte som fikk lov til å komme og se og høre et par andre nye låter som kom. Og plutselig så dumper den blonde dame, som liksom lys dame med lys skjorte, og liksom skilte seg litt. Monica grann. Milf. Milf, ja. Hei, sånn, jeg heter Benedikte, sier hun, dumpa ned i sofaen ved siden av og hilste på. Ja, Benedikte, Adrian, jeg vet det. Ja, det er gøy. Så de hadde sendt invitasjon til henne, en av dem som kjenner henne, vet du. Så hadde de sendt invitasjon til henne, og hun kom faen meg og hang der i flere timer. Og så ville se videoen og høre musikken en gang til enda. Ja, jeg er fra bygda, hvem er dette? Benedikte, Adrian. Hæ? Det er artist. Ja. Okay. Jeg husker ikke noen til sangene hennes, men det er en big deal, liksom. Du kjenner navnet når du, ja. Det er en big deal, ikke sant? Men jeg er født i 1982, og hun var liksom, kan man si, sånn poster-greie. Det var liksom den våte drømmen. Hun var din Sandra Lynghaugen. Min Sandra Lyng, ja. På en måte. Det er sikkert problemet at jeg er født først i 94, sånn. Ja, nei, da er det over. Jeg fikk bare et varsel her om at Kings ikke skal komme på besøk. Ja, du må huske å få den der din. Ja, nei, jeg vet ikke det. Fordi det er snakk om de tjekkiske, ikke sant? Ja, de tjekkiske, nei, ungarske. Ungarske, her nede. Kommer begge bandene hit. Så jeg gikk bare, jeg gikk egentlig bare ut og fant noen andre folk, ja. Hei, kan du låte som at du Kingsica? Du ser ut, du ser ut som... Du ser ut som en Kingsica. Du ser ut som, som en som ikke vet hvor Kong Harald er henne til enhver tid. Kom hit. Du vil sikkert vite det. Ja, hva er nytt, gutta? Skjer det noe om dagen? Altså, slapp skiver da, og så er det spilling, og prøve å spille så mye som vi kan. Det er vinyl. På vei. Ja. Åh, vinyl! Vi har fått testpressene, så vi skal stikke i morgen. Og sjekke det ut. Sjekke det ut. Men de sa i Bråk Records i Drammen. All right. Som har, stått for å, det logistikk, ikke bare logistikk, men hele prosessen egentlig å få dette her trykt opp og brakt til verden. Da. Så da har den nå kommet... til dem, så nå skal vi til de og sjekke ut testpressen. Ja, det er nice. Det er kanskje som tar seg råa og tida til det vinylgreien. Det er det ikke. Nei, det er en kostbar prosess. Det er så mange som liksom bare, kult, du kan se det. Vinylen da. Ja, men så får vi jo vinylen. Så jeg vedder at når vi kommer dit da, så spør de om CD. Shit. Det er typisk. Ja. Jeg er kult til å ha vinyl, liksom, men jeg har ikke plass. Har du ikke live-DVD? Og så har jeg 3 live-DVD. Har du noen sånne kassetter eller noe sånt nå? Eller? Ja. Kassetter har vært dritkult. Vox-disk. Kan du få en 8-track? 8-track, ja. Ikke VHS engang. Nei, det går rett til 8-track. Nei, ikke VHS, men en vanlig kassett. Og, man får hele albumet i MIDI. Men har vi jo egentlig. Minidisk, det hadde jeg skikkelig trua på. Når det liksom sto og vippet mellom MP3 og minidisk og sånne ting, når jeg sto på Gunerius og skulle kjøpe meg en ny spiller. Jeg tror på det minidisken, altså. Ja, jeg kjøpte minidisk, ja. Og så var jeg all in på det, og så skjønte jeg etter hvert at dette går ikke. Nei. Hvor lenge vi hadde på det toget? Det var veldig praktisk, da. Det var liksom, jeg tenkte,
det var som en Discman, men du hadde plass til 200 låter på en sånn disk som kostet like, ja. 15 kroner, liksom. Og så hoppet han ikke. Men Discman er gruset, du tar ett feil skritt, og så er hele skipen ødelagt. Det er sant, jeg har fått testet ut begge delene, både Walkman og Discman, for det kom jo etter hvert, jeg gikk jo med Walkman, og så kom det Discman etter hvert, men jeg hadde en grej at når jeg var ferdig på skolen, på ungdomsskolen, så kom jeg hjem, så syklet jeg ut i V-skogen og skulle høgge noen trær og kviste og styre og hva så. Jeg var for liten til å bruke motorsag, så jeg måtte bruke øks. Det vil si høgge. Det var noe høgge. Ja, og når jeg da gikk over til Discman i lomma, eller i beltet, og stod, så var det jo... Å nei. Det funket rett og slett ikke i det hele tatt. Så jeg måtte... Lette bø! Ja. Flå! Akkurat det, ja. Så jeg byttet tilbake til Walkman, ja. Det funket mye bedre. Ja. Så, nei, jeg er godt bevandret i Walkman. Altså, det er jo mange som sier at liksom, kassetten liksom er mer sånn der vinylete for at det varmer lyd og sånne der. Det er bare at det skitter at det enda mer komprimert og så høres det helt jævlig ut, liksom. Men liksom, det har en viss nostalgi når du starter og så blir det Ja, men man må dra tilbake til Discman-tid. Men vi gjør det med vinyl. Du kan løpe med en vinyl. Åh, shit, det har det. Du har en giga-Discman, liksom. For den kommer ikke til å hoppe eller ha noen problemer med. Så liten trall, liksom. Man skaffer en sekk, liksom, så du er beredd til den, liksom. Det er en nål der hopper for hvert skritt du tar. Ja, sidevang, det er fett. Ja, ja, sidevang, ja. Fett og bitt, ja, ikke sant? Men den er så fjærbelastet, sånn som sete på bussjåførene på bussen. Så den liksom bare skjort opp. Jeg vet ikke om Dønn kjente å ta referanse, for jeg vet ikke om bestemødre dømmer seg dere, men husker du de der... Tingene som bestemødre har gikk bak seg, sånne rullekoffertaktige greier, som man har matvarer i. Ja. Den sånnen. Ja, Stine har faktisk en sånn stående i gangen hjemme. Ja, nice. Nå er det ikke langt unna at vi er inne på noe her. En ny liten patent. Ja. Dette blir noe. Klister dere på en sånn gammeldags gramofon-tut bak igjen, så dere liksom kan... Ja, det er Stine. Og skal jeg bråk om som lov til å låne logoen dømmers, for det er jo en gramofon. Det er jo en gramofon. Se der! Som renner. Det bare lander nå, det er ikke tilfellig noen ting av det her, vet du. Det er det som er den store merch-kåpen vår. Det er Brock X Kingsticker, liksom bare en gramofon. Ja, og det er ikke sant at dere kan nå ut til jogger, ja. Det er liksom, markedet er stort, da. Takk, det er ingen skal bli lett behind der. Og så ender jo driten opp med veier, sånn her den flytter med 60 kilo, så det er jo kjempebra gains når du er ute og løper. Det er jo det. Det blir jo liksom som mobiltelefon back in the day. Nettopp, når det var helt nytt, det var sånn, mobiltelefon, ja, men veier jo sånn 20-30. Ja. Når det kom først, så var det jo fortsatt fast i bilen, da. Ja. Det var jo det var liksom sånne rør midt innimellom. Men vi brukte å ha når vi var på fjellet før, hvis vi skulle være på hytta lenge, så hadde vi en sånn her GSM-sak med stropper på. Ja. Kunne ta med deg opp. Det var helt nydelig. Helvete, eller? Nei, vi er inne på noe. iPhone var litt different back then. Ja. Det er bra, med en sånn tralle. Dere når ut i alle. Det er jo bare polfarere og sånne jævla Mount Everest-klatrere i det her landet, så de trener jo på det hele tiden. Folk springer rundt med bildekk bak seg i skauen. Så det her skal ikke være noe stress, tenker jeg. Gøy på turstien, liksom. Du blir, så fint vær det. Det er så godt å være så rei. Så blir du truffet i trynet. Sånn jævla, ikke traktorhjul, men sånn hjul som du har på hengeren. Hengerhjul. De er jo litt mindre og sånn. Nei, men litt mindre. Nice. Hvor lenge har skiva vært ute nå? Skal vi se, dette var jo januar, så det blir vel en 5 måneder nå? Ja, snart 5 måneder. Det føles ut som den har vært ute for alltid, men det er ikke mer enn 5 måneder, altså. Tida flyr. Vet du hva, jeg har ikke hatt mulighet til å sjekke den så godt ut som jeg hadde håpet. Når den kom, så pløyde vi gjennom den, siden har det blitt lite. Ja, det er greit. For folk som følger med, så har det vært en stund siden jeg har kommet med på den. Det er vel en måned siden. Så har vi vinylspiller, så har vi en måte for det. All right. Men ellers så kan jeg gå inn og høre på dem både på Spotify og der man måtte ønske. Alle strømmetjenester tror jeg vi ser på. Utenom Bandcamp. Jeg tror ikke den er på Bandcamp. Og så er på Bandcamp. Vi er på Bandcamp, da. Greit det, ja. På alt. Det er noen YouTube-greier involvert også. YouTube er også, der hele albumet ligger i sin helhet på YouTube. Det er nice. Pluss playthrough-videos. Pluss hva? Playthrough-video, bass og gitar. Det er kult. Det er jævlig kult, ja. Det er litt different. Ja. Vi har ikke fått rota vårt til å gjøre vokal og trommer enda, men det kommer. Det kommer. Det er ikke så dumt det å legge ut alle sporene på YouTube også.
Fordi at det faktisk en del folk som bruker YouTube til å høre på musikk. Ja, det er vel det i strømmetall. Det er remixer og spesiale utgaver av sanger som ikke du får. Ja, og så er det her. Og så plutselig så er det noen rar som dere sjekker, som driver bare trykker på related videos, og så slik 40 related videos inn, så ble jeg, oi, men, det her var kult. Ja, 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 ja. Men jeg vet ikke om det gjelder enda, men for noen... Det er egentlig ikke så lenge siden, men da jeg gikk på skole for musikkbusiness, så var fortsatt, og dette var vel en 2017 eller der omkring, så var fortsatt YouTube de facto leder på antall musikkstreams årlig. Over Spotify og Tidal og alt som var da. Det er jo, jeg innser at det begynner å bli en liten stund siden. Når var det, sånn cirka? 2017-ish. Og den var fortsatt større da. Ja, ja, ja. Så, men det er fordi YouTube er, jeg håper å si, det er gratis og enkelt og greit, og så tilgjengelig på en annen måte da, enn, altså, du trenger ikke en app eller sånt, det er liksom bare litt sånn... De fleste har vel YouTube-app uansett. Jo, ja. Og du kan vel spille gratis på Spotify og med reklame som du kan på YouTube, ja. Kan du ikke? Ja, jo, men det er kanskje litt annerledes nå, men jeg tror... Alle har YouTube fra før. Ja, det er det. Det er det. Folk her... Folk går ikke på YouTube nødvendigvis for å finne musikk, men den er der. De går ikke for å finne andre ting, og så er det musikk der. Hvis jeg skal si hjemme på storskjermen min i stua, hvor ofte står TV-en på, eller hvor ofte står for eksempel YouTube? Mm. Det er ikke YouTube som dominerer. På fester, så er det jo ofte at folk bare bruker, bare har det på TV-en sin, liksom, på forse, og så bare spiller det musikk, liksom. Så da... Det er derfor jeg setter pris på musikkvideoer, og eller playthroughs, alle sånne type ting, hvor du har litt visuell stimuli. Vi gjorde det så... Jeg gjør det samme selv, bruker YouTube. Setter opp en liten spilleliste. Stå på 24-7, sitter på alt mulig av band, så lar jeg den bare gå... Og hvis du har en liten sosial sammenkomst hjemme og sånn, så kan du sette på... Noen kule videoer, bare la gå i bakgrunnen og sånn. Jeg synes det dritbra. Sosial sammenkomst. Ja, hva sosial sammenkomst for det? Jeg mente sosial samleie. Sorry. Sosial samleie. Forsnakkelse bare. Vi gjorde det så enkelt egentlig med tanke på YouTube for albumet, at vi rett og slett fikk en vi kjenner som gjør litt sånn 3D-animering og i det hele tatt, til å lage en sånn veldig basic, vi gjorde på forrige plata også, en sånn... vi sendte han artworket, og så bare lagde han noen sånne veldig basic animasjon og sånn, sånn at når du sitter og hører på albumet, så ser du at det skjer litt ting. Det er en sånn equalizer som driver og hopper i takt med musikken. Ja. Det er, du ser titteren på låta som dykker opp på skjermen, og så er det litt sånn partikkeleffekter, litt sånn, det ser ut som noe sånn snø eller noe sånt, noe som kommer over skjermen. Syretripp, eller? Ja, litt sånn, ja, kanskje litt å ta i med syretripp, men ja, liksom bare sånn, det er litt bevegelse som skjer der, da. Kjipt hvis det er syretrippen, liksom. Det, ja, da hadde jeg... Det er ikke så psykedelisk, da er det bare, ah, det her er liksom, det går en vinterdag i Norge. Hadde jeg gått tilbake liksom. Til Gunnerus og reklamert, tror jeg. Ja, men, en billig syretripp, da. Billig syretripp, kan jeg gå med på. Å være helt grateful. Jeg kjøper den, men jeg bruker 14 dagers angrerett. Ja, ikke sant. Ja, men det er slett ikke dumt å legge seg på den kanalen der. Jeg satte litt på YouTube selv, og det er litt mye mer jobb da med YouTube-video og alt der. Hvis jeg bare skulle spilt inn en podd med lyd, så hadde jeg brukt en fjerdedel av den tiden. Ja, ja, definitivt. Ja, så det har vært mye enklere. Men jeg liker YouTube selv. Jeg ser alle podcaster hvis jeg kan, hvis det er sånn skikkelig interessant og sånn. Mm. Så ser jeg dem på YouTube hvis jeg nå bryr meg om, og så hiver jeg på podda i bilen da, fra Spotify, sånn med komikere og dill og dall, når jeg bare skal få slå ihjel litt tid når jeg kjører. Men YouTube er viktig. Mm. Så det kan jeg også si til folk som er der ute, hvis de gidder å bry seg, så kommer jeg nok til å dele opp min YouTube-kanal nå, for vi kjører jo både reaksjoner og podcast på samme. Så det har tatt litt av. Ja, det er jo et liten... vi bikket vel 1,1 millioner avspillinger på den kanalen. Hei! Hey! Skal vi gi meg selv en liten... Yes! Satan! Nei, det blir for klent, altså. Mye av det er jo de reaksjonsgreiene vi har. Det er jo populært som faen om dagen. Ja, ja, ja. Men det blir kanskje litt issue for dem som ikke er interessert i reaksjoner, men bare vil høre podcast, og så... Ja, hva er det du sier? Er det reaksjoner eller redaksjoner? Reaksjoner. Reaksjoner. Okay. Reaksjonsvideoer. Ja, da, redaksjonsvideoer. Jeg vet ikke hva er det igjen? Bare han som sitter og blir like... Hvem skal jeg spørre nå da? Og det er hele videoen. Det kan også brukes som en reaksjonsvideo. Det er sant. Du kan reagere på hvordan andre reagerer på det at du spør noe. Nei, men altså, for meg så kan det gå begge veier.
Jeg følger jo med på podcaster som er filmer, og bare lytter. Jeg hører mye på NRK-podcasten hvis jeg bare gjør noe. Ja. Begynt med mye av det siste. Og hvis jeg sitter hjemme i stua, så er det å sitte og kikke på litt da. Ja, det liksom det han som gjør det. For hvis du skal være produktiv, du skal trene, du skal jobbe eller gjøre noe, så ha en på øret og bare la det gå. Men, og det mange av dem som ikke tilbyr video i podden sin som du kan gjøre det. Men hvis jeg ser heller en god podcast på video enn å sitte og se på noen sånne reality-greier utover kvellingen, det tusen ganger. Ja, det blir mer sånn personlig, for det blir litt sånn som at du henger ut med en vennegjeng. Ja. Og så driver de bare og gjør et show. Ja, så henger du bare med, egentlig. Det jævlig fett, ja. Sosiale sammenkomster og henge med venner og litt. Hvis du ser podd med flere også, så er det sånn interessant tema eller noe sånt, så snakker de på podden, og så begynner du, ja, snakker du med han, så har man en sånn parallell diskusjon ved siden av podden. Og så er det en enig hjørne som bare, En sånn Harvard-ekspert, nei, hør på meg, og hva er det? Det mye bedre, altså. Nei, så jeg kommer nok til å splitte opp den YouTube-kanalen litt grann. Jeg tror det bare sånn at folk som vil høre podden får en egen enn og slipper å ha 100 sånne reaksjonsvideoer som kommer hele tiden. Så de er ikke interessert i det. Det har jo vært mye sånn Eurovision og sånn, for det var jo Mattis sitt lille... Ja, Sef. Han hadde så lyst til det. Jeg har jo hatet Eurovision hele livet. Men han lurte meg i det, og vi måtte sitte og reagere litt. Og det gjør jo kanskje litt av det interessante, fordi at jeg ikke i utgangspunktet liker det. Jeg blir helvetes overrasket. Jeg vet egentlig ikke hva det dreier seg om det her. Og skjønner ikke hvorfor den bare sender drittmusikk. Det du kan tenke, og du ser elektrer skolert på det, liksom, så er det elektrer at det at du ikke liker den selv, det betyr at du kunne da tappe inn på det, like, first time reacting til altså, den legendariske MGP-tikken, der de ble like, oi shit, en fyr som ikke har fått med seg den, liksom. Ja. På TikTok nå, så er det så, masse zoomers som ble like, oh my god, jeg har ikke hørt Real Slim Shady før, liksom. Jeg ble like, what the fuck? Ja, det er en greie nå liksom, for at Eminem kom jo med den nye låta Houdini, og mange zoomers er sånn, at han kan ikke si sånn om my queen, Megan Thee liksom, altså, mens millennials og Gen X, for de er like, det er Eminem liksom, og så er det da masse sånne kids som da ser det for første gang, og bare klarer ikke å forstå at han kan finne på å si sånne ting som det her er her, og... Vel... Det får de bare tåle, tenker jeg. Det er vel ikke det drøyeste, jeg har ikke sett den her, men jeg regner ikke med det er det drøyeste han har sagt. Han er egentlig litt sånn pusekatt i forhold til det han var før. Det høres veldig ut som at de burde ta oss og finne seg en buss, ta bussen ned til Oslo City, gå inn på Oslo City, snakke med Joakim. Joakim kan skaffe en bra deal. Mm. Han viser deg opp til andre eller tredje etasje, så går du inn på Kubus, og så finner du et stort par med stor guttbokse på, så kjøper du dem. Yes. Nå var du oppe i 8 trinn. Det er ikke så ille til å være improvisert. Altså. Det er en sånn intern ting vi har. Og så jobber vi, vi har litt sånn count egentlig på hvor mange punkter i historien du har. Så vi har kommet med noen sånne helt sinnssykt lange, som er sånn der, den ene jeg hadde var to fulle av fire sider med steg. Jeg brukte ChatGPT en gang til å lage en hel story om dette, som jeg delte i, tror jeg var i 9 kommentarer på Facebooken til... Ja, som Kubus-sagan. Og da jeg og prompten var skriv en historie om Emil Bringsley, som reiser da bodde i Mjøndalen, som reiser fra Mjøndalen til Oslo City for å kjøpe seg et par med stor guttbukser. Da står det en kjempelang greie. Det var ikke mer moro enn du lager selv, eh? Nei. Så dere har god humor i bandet, ja, skjønner jeg. God er vel å ta. God er å ta, ja, men... Så dere har humor i bandet, ja, skjønner jeg. Det har vi, absolutt. Det er ikke noe krav om at det var bra. Nei, det er vel egentlig en bakdel om vi skulle ha bra humor i tillegg til det. Marius i tidstyv er vel kanskje drittlei også nå, tror jeg. Ja, i hvert fall av meg. Tingen er at det var en gang til en litt fuktig kveld, så klarte jeg å... Jeg skulle tagge han Marius, som er trommeslageren vår. Ja. Marius Rød Tøfte. Skulle jeg da tagge, og så skriver jeg da krøllalfa Marius, og da dykket Marius Storm i tidstiv opp. Å ja! Og jeg
reagerte ikke på det, så jeg bare enter, og så tagget jeg han, og så har det blitt en sånn greie at liksom, oi, feil Marius, altså, men jeg har begynt å gjøre det med Ville Drømme, poster dritt på tidslinjen hans og sånn. Det var bare han hver gang, han ja, Marius. Ja, nå er det snart å si byttenavnet altså. Det, jeg har gjort det før, liksom. Hørte så alvorlig ut. Det er bra. Han var en veldig alvorlig, ualvorlig mann. Ja, definitivt. Han er jeg føler beste beskrivelsen jeg kan ha. Han er en alvorlig, ualvorlig person. Hele tidsstivgjengen er fantastisk. Og så er det en konkurranse om hvem som klarer å sette stickers av våre nærmest, og gjøre det mest like, awkward for det andre bandet, liksom. Så det startet med at hadde lagt et sticker på Gardermoen, rett ved den der sikkerhetsgreia. Mm-hmm. Og så hadde de da satt sitt gigantiske rett over der, så vårt så liksom kjempelikt. Så, tror du de kompenserer for noe, eller? Jeg tror ikke det, altså. De kompenserer for våre strømmetall kontra dømmers. Ja, sant. Og så var vi på Checkpoint og spilte i Stavanger. Og da var det selvfølgelig et tidstyve greie. Så Aaron, han har en greie der han tar ett. Han har kjøpt seg masse sånne Big Titty Anime Girl greier. Og så har han sett det på først under. Og så sett den vår, logoen vår over som sensur. Ja! Det er funnig da. Så da sendte det liksom, så vi også måtte gjøre det. For det kallte tidstyve. Ja, tidstyv, ja. Det er tidstyv. Så den maska de har i logoen er egentlig bare en BH. Det er ikke en maske. Skjønner. Nå, ja, connected dots her. Nå skjønner jeg det. Tidstyv er awesome, shout out til dem. Ja, shout out til dem er kjempebra folk, ass. Det var fantastisk band. Og spilte med dem i Bø, og så sannsynligvis det siste bandet de kommer til å åpne for i historien, noen gang, tror jeg. Jeg tror det. Men, nei, og når de kom dit, liksom, de var ikke slitne, akkurat spilt i Bergen, reist langt og så videre, og de ble... Hva skjer? Hva helt sånn, la oss henge, prate og så videre. Det var topp tre øyeblikker på å møte mennesker i band som du ikke kjenner fra før, liksom. All right. Ja, men det er bra. Mm. Det er kult når du møter sånne folk, da. Og går godt overens og bare snill tvers igjen, da. Good dudes. Ja. Og ladies. Og lady. Ja. Men du, det er langt imellom drittsekkene i den, både bransjen og miljøet her, ja, føler jeg nå. Definitivt. Jeg tror det er det at folk skjønner litt sånn, også at bare sånn, du er så, altså for det første, det er så lite miljø, det er så få folk, og folk snakker sammen så mye, og så er det litt sånn, du er så avhengig av at folk, om ikke liker deg, så i hvert fall ikke hater deg, ja, liksom, fordi jeg håper å si det sprer seg veldig fort, hvis man blir kjent som en sånn person som er kjip, da. Ja. Så det har jo den virkningen, at liksom, de aller fleste vi møter, det er egentlig veldig ordentlig, selv om tidstyv, må jeg ærlig si, tar et lite skritt over den gjengse. Det er ikke det at andre bandet var kjipe eller noe sånt, det ble at tidstyv var mye mer sånn, den var mye mer med på hengen, da, ikke sant? Mm. Det var ikke sånn dere, ofte sånn, når du er helt ukjente folk, så er det sånn at bandet ditt sitter den delen av backstageen, det andre bandet sitter der, liksom, og så er det sagt sånn litt liksom på barneskolen når du var på elevfest, og jentene satt på ei side, og guttene satt på ei, skal gå på dans med dem. Ja, nei, det er faktisk den mest nøyaktige beskrivelsen av det jeg har hørt noen gang. Også, men de var bare sånn en gang sånn, hei, også de folka her, liksom, hyggelig å treffe, og så glede oss kjempe masse, og så kranglet det også om hvem som skulle åpne og ikke åpne, for de trodde oss skulle avslutte, og de trodde de skulle avslutte. Oh, ja. Så det endte opp med et steinsakspapir av det, tror jeg. Ja, stemmer det. Ja, og så ble det vi som ble... Og så ble avslutningen. Som skulle avslutte, stemmer det. Supert da, det er kult. Det var jo veldig layback holdning til det da. Mm. Det er jo sikkert mange som har sånn, jeg skal spille den, jeg skal være den, jeg skal gjøre sånn. Ja, altså det spiller jo egentlig ingen rolle hvem, når du spiller. Det er sånn ting som jeg også tror var mer en big deal før, men som jeg merker, jeg vet ikke om det er jeg som, håper å si, kommer lenger karrieremessig, eller om det er en holdning som faktisk endrer seg sånn tidsmessig, men jeg merker også at det var en ting før, husker jeg, sånn, å spille først, det var omtrent som en dødsdom, liksom, ja. Bare, ja, det er ingen som kommer og ser det første bandet, men nå er det litt sånn, folk begynner å ise litt opp på det. Det er sånne rare ting som folk enkelte bare har sånn skikkelig oppheng på, liksom rekkefølgen folk spiller i. Det er litt sånn. Ja, det er jo, men ikke sant, når jeg begynte å gå på konsert på 90-tallet med, ja, det begynte jo når jeg kom ned hit og gikk med fatteren. Mm. Ja, det er jo rock og metal fra 70-80-tallet og så videre. Og jeg hang jo med han og hans venner og alt det her når jeg var der nede, og
satt og skulle på konsert, ikke sant? Konserten begynner 9, står det. Det står den begynner 9, og så begynner klokka å bli 8:30, og jeg sitter og tripper, og så begynner klokka 9. Ja, skal vi ikke gå snart? Nei, nei, det ikke noe vis. Så blir klokka 9:30, jeg bare... Det har sikkert begynt, altså, jeg livredd for å gå glipp av den. Nei, du, altså, bandet går ikke på, for i hvert fall ikke før 11. Det 100% sikkert. Jeg gidder ikke å stå der og vente, blablabla. Men etter hvert så har jeg skjønt det at Davin har mye å gøyne på å se de bandene som starter, for det ikke få ganger jeg har oppdaget så jævlig mye gode band som varmer opp. Ja, ikke sant, for da dro den ikke før headlinerbandene. Nei, aldri, nei, ikke sant. Ja. Ikke sant? Det var, de gadde ikke det. Sånn var det jo når vi skulle ut og reise også, ikke sant, satt på gaten og drakk øl og, ikke sant. Når de har ropt etter oss tre ganger, da kan vi gå. Ikke før, vi skal ikke stå i kø. Det var god tid, god tid. Ikke stå i kø, skal ikke vente for lenge, skal ikke, ikke sant. Ok, greit, ingen som går og ser på oppvarmingsbandet, ja, nei. Og så begynte jeg å liksom vandre selv da. Jeg ble gammel nok til å gå ut selv og fære på konserter og sånn, og helvete heller. Av og til så glemte du det jævla bandet som egentlig skulle spille, for oppvarmingsbandet var så bra. Hva vil du si er dine topp tre oppvarmingsband-opplevelser sånn? La oss ta en runde på den, ja. Jeg må tenke meg om jeg har satt oppvarmingsband. Helvete. Du satt meg på spotten. Du satt meg på spotten. Har du noen selv, eller? Jeg har i hvert fall en som jeg bare tenker på, altså det er jo mange selvfølgelig, ja. Men spesielt en, jeg husker jeg var, jeg så Paris, eller Pvris, som de skrives, varmet opp for Bring Me The Horizon på Rockefeller. Mm. Bring Me The Horizon var selvfølgelig upåklagelig. Dette var That's The Spirit-turnéen i 2015. 20 år så gamle. Ja, ja, ja. Men... Det var selvfølgelig upåklagelig. Før det så var det første bandet, tror jeg, var det Glassjaw, eller Beartooth var det vel. Det fikk jeg ikke med meg, for det var så lang kø inn. At jeg kom meg faktisk ikke fysisk inn i lokalet, fordi jeg var ferdig å spille. Ja, da, du har jo prøvd da. Jeg prøvde faktisk, og jeg hadde lyst til å se det. Så så jeg Paris, og det er, tror jeg er noe av det mer energiske, hva skal jeg si, mest energi på scenen, og bare... Bare så mye trøkk i, ikke nødvendigvis lyden eller hva enn, men det var liksom bare, alle var så med, det var så sykt energisk show, og så mye, ja, bare energi. Ja. Eneste ord jeg kom på, er liksom bare, det var så bra og så fantastisk, at det var nesten litt nedtur at de sluttet å Bring the Horizon kom på scenen etterpå, liksom. Ja, ja, ja. Og det sier litt, fordi Bring the Horizon er selvfølgelig bra, men... Ja, nei, men det er kult. Det er kult. Jo, jeg hadde Papa Roach, hadde jeg ikke hørt om før. Ja, de varme opp for Ossie, eller et eller annet sånt crazy. Ja, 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 det var kanskje ikke Ossie, men det er Motley Crue, Ossie. Det var en av de der gode gamle, ja, ja, ja. De varme opp for. Når var dette? Jeg tror vi beveger oss inn på 90-tallet da. På 90-tallet, ja. Kanskje... Altså, da Papa Roach var, jeg håper å si, ferskt eller fresht. Eller ja, det må ha vært 99, eller kanskje 2000. Ja. Rett etter den der første skiva som var... Ja. Som de ble kjent for, liksom. Riktig, og da hadde jeg egentlig ikke... Jeg hadde kanskje hørt om dem, ikke sant? Jeg var ikke så inne i det da. Da hadde jeg sikkert hørt den der jævla reklama på TV2 for den der Rock Hits 2000, et eller annet der. Jo, jo, jo. Nå er vi inne i ting som jeg og Aron ikke husker, vet du. Ja, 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 ja. Vi var opptatt med å gå i barnehagen, uten å kedde. Ja, faktisk. Når er du født? 94, begge to. Begge to, 94-modell, ja. Det er fint steg. Så i 99 så gikk vi i barneskolen, så vi fikk vel med oss noe, men det var ikke mye. Nei, det var liksom Melodi Grand Prix med barneskolen, liksom sånn. Ja. Gidder du å flytte pilsen litt lengre unna han? Blir, liksom. Det er småbarn vi driver med her, så vi setter bare pilsen vekk fra dem, så ikke de... Ikke får tak i dem. Nei, da. Kan bli fullet av the fumes. Ja, det er sant. Så de er sarte sjeler. Ja. Altså, Papa Roach, de er kickass. De kickass. Ja, det er veldig bra. Ja, det var det. Jeg har sett dem to ganger. Det var skikkelig bra. Og et band, jeg tror det er et sveitsisk band som heter Chakra. Eller noe Chakra? Sånt. Ja, det var et eller annet med dem. De varmet opp, jeg har aldri hørt om dem, men lurer på om de varmet opp for type Stratovarius og Hammerfall og noen greier sånn på Rockefeller en gang i tiden. Jeg var der for å se dem, og det var dårlig, ass. Men oppvarmingsbandet. God damn it, rett bort å kjøpe skiva i stand-up, så hei ho, den skiva snurret i 10 år i CD-vekselen min i bilen, ikke sant? Når var dette? Ja, det var også sånn her, da kanskje tidlig 2000-tallet, kanskje. Ja, ok. Da er det litt rart at Stratovarius ikke var bra, for jeg minst vil huske at det var da de var bra, eller? Jo, men jeg hadde også kanskje da hørt på Stratovarius så uendelig lenge, ja. og
alle de her jævla bandene, Hammerfall, ikke sant? Ja, ja, ja. Det er jo så harde som du får det. Det var noe kult med det da. Ja, ja, ja. Så det fikk være Stratovarius, Hammerfall, og... det var ikke Halloween, hvem andre? Det var et til band, tror jeg. Jeg tror det var fire stykker på... Var det Metallium? Metallium? Nei, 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 nei. Nei, nei. Island Glory? Nei, det var det ikke. Dem er jo, dem kicker ass. Ja, ja. Hvertfall med... Kicka ass. Kicka ass, ja. Island Glory, han var jo han fra Nord-Norge, han... Han heter sjef, han heter vokalisten først, og så bytte han til en dame etterpå, tror jeg. Gjør de ikke det? Jo. Side note med Highland Glory, er det onkeren til Marius Trommisen vår, som spilte gitar, tror jeg, gitar, tror jeg. I Highland Glory? Ja. Jeg mener de bytte vokalist, det. Ja, det er godt mulig, det, altså. Jeg lurer på om det var... Får vi ta og slå det opp, eller? Ja, ja, ja. Gjør det. Jeg har ikke en sånn egen produser som sitter her og... og sjekker ting for meg. Du har ingen mic? Er det mic han fyren på Joe Rogan hatt da? Jamie er det. Highland. You get that up on the screen, Jamie. Anyways, have you ever tried ketamine? Ja. Help me. Fy faen, det der sjukt, Jan. Har du noen gang prøvd åspils? Skal vi se. Ja, Grefstad, Jan Tore Grefstad. Han var jo med på Idol eller noe sånt også. Ja, stemmer det. Ja, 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 ja. Så vi var masse ute og så på han, meg og kameratene mine, og kjøpte skivene, og ja, ja, det gikk skikkelig det. Og så tok jeg... det var så bra. Og så skulle jeg ha med noen andre, de som ikke hadde hørt dem først. Og de skulle spille på Sentrum Scene, varme opp for noen andre band. Hvem faen var det som spilte da? Anyway, spillingen av dem. Jeg skulle varme opp. Åh, kommer du ut? Highland Glory kommer, tror jeg bare. En dame som synger. Og for å være ærlig, jeg synes det var helt crap. Oi, ja. Akkurat på det tidspunktet hadde det mulig, den var kanskje ikke deres beste kveld, jeg vet ikke. Men det var så skikkelig nedtil, jeg hadde hypet opp så mye, det er så bra. Jeg hadde ikke fått med meg nåt at det hadde skjedd endringer. Men det er jo også litt sånn, igjen, der, når det var noe annet enn det du hadde forventet at det skulle være. Ja. Altså, i tillegg hvis det da kanskje ikke er den beste kvelden deres, kanskje, altså det er så mange variabler der da, ikke sant? Så vi merker jo det selv når vi hører på... live-opptak av oss selv. Noen av tingene er liksom bare, wow, det der låt fett. Og så er det en annen kveld, liksom, der bare, bruker en del tid på å sitte og analysere og liksom reflektere om hva er det som gjorde at den her gikk bra, hva er det som gjorde at det her låter ikke bra. Mm-hmm. Så er det liksom sånn, ok, men noen ganger så bare er det bare, spesielt for vokalen sin, så er det bare, det er bare en sånn kveld, ass. Så, ok, så du kan nesten ikke, du har ikke klart å finne i oppskriften på det, liksom? Selvfølgelig, noen ting er jo gjengangere, det er liksom sånn, fikk du sove godt nok, drakk du alkohol, det har vi sluttet med før vi går på scenen, vi er så lite rock'n'roll, men bare, selv om det, spesielt for vokalen sin, det bare ødelegger veldig. Oh. Men det er det som er rock'n'roll nå. Før så var det jo, nå er jo det om helse og... Ja, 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 ja. Det er kule nå, faktisk veldig bra, liksom. Ja, ja, det er det som er kult nå. Det er ganske kult å leve. Ja, det er bare, huge fan. Men så er det også at det er sånn lista, altså nå føler jeg ligger så usakelig mye høyere enn det de gjorde før, altså. Ja, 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 ja. Tenk at Sex Pistols liksom klarte det. Eller Guns N' Roses back in the day. Ja, ja, ja. Eller Guns N' Roses nå. Ja, jo, klart det. Jeg skulle si at de har vel ikke egentlig klart det, men altså, hvis du ser på prisen på konsertbillettene, så jo. De har nok klart det. Det var vel det mest innbringende turnerende bandet i de siste årene, tror jeg, faktisk. Ja, ja, ja. De har faen ikke gjort annet enn å turnere og styre. Så etter at de hadde en reunion som ingen forutså i det hele tatt. Jeg har en hot take. Og ingen ville ha den. Jeg vil ha den. Jeg har en hot take. Vokalisten i Noctlus og Axl Rose nå ble kalt Mickey Mouse-vokalister, ikke sant? Ja. De er to sider, de er yin og yang. Du har bad Mickey Mouse i Guns N' Roses, og du har bra Mickey Mouse i Noctlus. Ok, ok, ok. Men kan vi få typer i Noctlus til å cover Guns N' Roses? For det hadde jeg betalt penger for å høre. Svei, kjær, nei. Jeg satt faktisk i helga og hørte Axl og AC/DC på den turnéen han var med dem. Mm. Faen, det kicker ass. Det passer virkelig bra. Jeg hørte jo at det var bra, og jeg hørte litt på det da også. Satan i helvete, han nailer AC/DC-låter, og hans stemme passer fucking perfect til det. Ja, passer fucking perfect. Han når dem mye bedre enn vår venn, Brian. Ja, stemmer. I hvert fall gjør nå, tenker jeg. Det trivium med Mickey Mouse-vokalen. Å, fy. Men så ser du jo hva som er naturlig for dem også, for du ser jo hvordan han oppfører seg på scenen, Brian Johnson, han prøver å få fram de her lydene, han skyter hodet ned, han... anstrenger alt han klarer, og så ser du Axl Rose springer rundt
når de pitchen er enda bedre, enda lengre, treffer enda bedre, og det er liksom ikke et problem engang. Nei, så kan man jo diskutere om man synes stemmen hans er vakker, men til de AC/DC-låtene, motherfucker, det kicka. AC/DC skal du ikke ha vakker stemme på, da. Det blir weird hvis du plutselig synger sånn der klokkerent. Ja. Guns N' Roses har jo vært mitt all-time favorite band siden jeg var bitteliten, og det er jo den der, ikke sant, 1988, det gritty LA Strip, live at the Ritz 1988-showet der, er kanskje hvis jeg, et sted i hele verden jeg ville vært, så var det der, ikke sant? Ja. Men så ble det litt stort, og så ble det litt mye rart, og så... Og så hadde de jo tre plater som er sånn, egentlig litt sånn temmelig udiskutabelt de tre beste rockeplatene gjort noensinne. Altså Appetite og Use Your Illusion 1 og 2. Liksom, det er vanskelig å toppe når det kommer til den sjangeren der, liksom. Det er det. Men så etter det så ble det, sånn å si, det ble litt rart. Det ble litt rart. Ja. Og det tror jeg vel kanskje de er enige i også. Jeg tror ikke det hjelper at Buckethead liksom vært med inn i bandet, og så bare, nei, dere fikk ikke lov til å bruke noe til det jeg har spilt inn, så du må spille inn alt på Chinese Democracy på nytt og sånt. Det tror jeg ikke hjelper, fakt. Altså. Nei, det er fakt. Det der var slitsomt for en trogen som også sa, ja, det tror jeg på, det tror jeg på. Jeg ventet lenge på den Chinese Democracy. Chinese Democracy var din Half-Life 3, liksom. Ja, for... ja, det var det, Half-Life 3. Igjen, så du, jeg var, så du jeg sier var... at det Half-Life 3 kommer? Ja, Gabe vil bare ikke at de skal bruke noe til å haste ting og shit, så de må begynne på null. Bare at de har gitt Gordon Freeman en stemme, og det er Axl Rose. Ja, det hadde vært nydelig. What you gonna do now? You're in the jungle, baby! You're gonna die! Men Jan, oppvarmingsband. Oppvarmingsband. Altså, jeg har Stolen Babies, når jeg så Poison Well og Dillinger Escape-plan i 2007. Og årstall og greier. Ja. Hvordan? På Rockefeller. På Rockefeller. Og han klikket, det var drypet. Han var så glad for å se Poison Well. Han var litt mid. Oi. Jeg var litt lei meg for det, men det var greit. Og så tror jeg jeg kastet på en Backstreet Girls på Slade. Nei, unnskyld, Status Quo når jeg gammel var. 2001, jeg solgte merch for Status Quo. Var far min som hadde boket dem og sånn, så jeg like, hang backstage og spiste burger og etter det. Det var dritfett. Og så skal vi se. Tror jeg det må bli... Ah, jo, jeg fant ut om Beaten to Death når jeg så Killswitch Engage i sånn 2011, tror jeg. Da de bare var random oppvarmingsbanding, som jeg ble, det her klikker, liksom. Det er helt malplassert oppvarming, men... jeg synes det var dritfett. Det er sikkert fett, men det er jo bare... Ja, det er fett, men de passer jo ikke sammen for sånn. Det er norsk grindcore, liksom. Norsk melodisk grindcore, faktisk. Ja, ja. Jo, men det kan jo bli for mye på en gang, liksom. Det er kanskje greit å mixe det opp. Jeg synes det var dritfett. Jeg ble like, det her, det er en greie. Og så fant jeg senere ut at grunnen til at riffet var så kul var for at Tommy Hjelm fra Incense spiller jo gitar der. Så jeg ble like, ah, makes sense. Han får ikke gjort noe gærent, han. Nei, han får ikke gjort noe gærent. Han får faktisk ikke. Han har ikke gjort noe gærent noen gang, tror jeg. Han er bred, jeg vet ikke. Musikkmessig, jeg kjenner ikke han som person. Nei, sant. At gå er, like, Tommy Hjelm gjort, did nothing wrong. Min hylle å dø på. Nei, det var jævlig fett. Jeg har sett, så har jeg sett mange sånne ukjente. Jo, jeg fant ut om, jeg var på en konsert på et sted i Oslo som heter Pistets, som var et sånn kjempelite rom som banden bare leide, og så spilte de hardcore shows og sånne der. Okay. Og da så jeg noen kamerater, Tommy, som... I tar det tekst. Og da var det Lion Geist og et hardcore band som heter Arctic som varmet opp. Og Arctic klikket liksom. Og så fant jeg senere ut at vokalisten i Arctic, det var Jakob fra Athena. Så jeg ble, ah, makes sense. Da skjønner jeg hvorfor det. Hvorfor det klikket her liksom. Ja. Åh, hva var det? Arona. For meg så tror jeg det blir, det første var vel Kvelertak som varmet opp for Foo Fighters. Oh. Det var ganske hardt. Oi, oi, oi. Så var det SLA Dying en gang, eller SLA Dying var hovedbandet i 2012. Så var det en rekke metalcore-band på den turnéen. Og Emure er jo et av mine favorite band. Og jeg hadde kind of glemt dem, for jeg fant dem sånn i 2006.
Og så glemte jeg at de eksisterte, og så visste det seg at de har jo stått på som bare faen. Og det er kult da, du kommer tilbake til dem etterpå. Og så var det noe kjent med navnet. Ja. Når jeg så line-upen, han ene kameraten min som jeg hadde på folkeskolen når jeg gikk på giggen, var vel, du må jo være med å se Emir. Jeg bare, jeg var kjent med det navnet der. Da oppdaget jeg jo bandet på nytt. Ja. Det var ganske, ganske klikk. Hvis det er bra live også, ikke sant? Så ja, det jo, som faen. Det nice. Skal mye til at I wanna watch you suck your stick. Ikke er bra live. Nei, altså, det låter, det låter dritfett. Det er breakdowns på breakdowns på breakdowns, men bare, det er bare teit. Når folk blir like, jump over breakdowns, så Emir back, hold our collective beers. And ketamine, og så blir jeg like, ja, du må jo ha visst litt om kveldetak før ja, ja, ja. At det kanskje var bra. Jeg reiste jo egentlig dit for å se kveldetak. Du gjorde det, ja. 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 Jeg faktisk. Visste jo at det kom til å bli, det var jo når det slo an. Ja. Tredje er litt sånn vanskelig, for det står egentlig mellom to konserter. Det var også noen som varmet opp for SLA Dying, og det var Chelsea Grin rett før korona hitta. Mm. Det er noe av det hardeste jeg har sett. Jeg fikk ikke med meg dem. Gjorde du ikke det? Nei, jeg måtte skaffe weed for dem. Ja, stemmer. No joke. Nei, nei, det er sånn det er. Jeg har en Chelsea Green t-skjorte som er finansiert ved at merch-duden deres kommer bort og sier, hei, du ser ut som en fyr som røyker weed. Som røyker. Og så er jeg like, ikke kompliment. Nei, jeg gjør ikke det liksom. Men jeg kjenner noen som gjør det. Så sa han, ok, kan du skaffe liksom? Så jeg ble like, jeg skal se hva jeg får gjort. Og så endte det opp med at jeg fikk tak i hos andre der. Jeg fikk en t-skjorte. Aldri vært så nervøs i mitt liv. Aldri gjort en drug deal i mitt liv, eller noe sånt der. Mm-mm. Så bare plutselig kommer det en mesje liksom rett ned. Du vet hva der, hva heter det nye stedet der Møllers var før? Å ja. Møllers var før. Ja, jeg vet hva du mener. Jeg vet ikke hva det dunk? Heter. Nei. Nei, uansett. Det, ja. Og da bare kommer det en spek. Vi bare, hoi! Og så bare går jeg bort dit, og så har jeg den smudeste gi penger og ta imot droger i mitt liv. Var det og eneste? Mistet du? Eller, nei, nei, det var en legit, sånn en hånd og ble liksom. Og så jeg ble ok, altså jeg ble tusen takk for at jeg vet ikke hva du skal si liksom. Og så bare snu, så går det ti skritt, så ble jeg, du? Jeg ble, ja. Jeg ble, er du han Jan? Og jeg ble, yes. Og så ble jeg, ok. Og så kjører bilen videre. Og så jeg ble, det er da du har lyst til å bli gjenkjent. Da, nei, da, jeg har aldri vært så nervøs i mitt liv. Og jeg, den følelsen der er bad, altså. Heldigvis har Statute of Limitations gått ut, så kan ikke bli tatt for det nå. Men aldri gjort det før, aldri gjort det, sier jeg. Don't do drugs, kids. I min bok nå, så skal jeg bare kalle det for doplangeren. Doplangeren, ja. Ja, ja, det er en gang, vet du, det skal stemple deg for livet. Jeg kaller meg, jeg kaller den ene gangen du ødelegger karrieren. Er du så mye annet? Det er så bra. Men mitt håp er at oss en gang skal varme opp for Chelsea Green. Altså, jeg husker ikke den gangen dere var her, mm. Det var jeg som solgte dere Marihuana. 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 Psyk, det var oregano. Basilikum. Ja. Ta en 70s show. It's paprika. Paprika, ja. Så dere det show, eller? Noen par episoder. Det var på TV når jeg var liten. Jeg synes det var fan, du, det der er så rart å høre på. Ja, jeg så på det hver dag etter skolen. Det er akkurat slutt da. Takk da. Du så på det, ja. Fantastisk. Jeg må si jeg blir skuffet over den der Hyde, apparently en voldtektsmann. Ja, fuck. Det var min desiderte favoritt i That 70's Show. Men sånn generelt, liksom, hvis du liker ting fra Hollywood, så er det bare sånn, ta på deg setebeltet. Ja, ja, ja. Det er så mye grey zones og ting. Ja, jeg tror det er det, ass. Jeg tror det. Han er vel scientolog, og han er der, og dem er vel kjent for å... Ja, akkurat med han så tror jeg ikke det var så mye grey zone, egentlig. Jeg tror det var ganske... Nei, jeg tror han er in the zone hele tiden. Ja. Den grå zonen, han hadde grå pulveret. Han tok og snuffet i seg før han tok og voldtok jenter. Ja. Helvete. Ja. Så det var skuffende, ja. Skuffende. Helvete. Skuffende. Skuffende. Jeg var på, forresten, på apropos kveldertak i sted. Jeg var på avslutningskonserten deres på, de hadde turné, det var rett etter at de hadde den Metallica-giggen. Ja. Så John, de kom rett fra USA, hvis ikke jeg tar feil, og så spilte de på Rockefeller. Hva kan det her ha vært? Bare, jeg tror ikke sønnen min var født enda. 2018? Nei, det må ha vært mye før det.
Fy faen. Eller tar jeg feil? 2014, 2015? 2018, hva tror vi var når gamle vokalisten slutta? Ja, det var han som sang da. Ok, ja, da tror jeg 2016, 2017. Ja, ish, det er en stund siden i hvert fall. Ja. Og det er kanskje det, en av de beste konsertene jeg har vært på. Satan helvete, det var bra. Et av de største tegnene på at du begynner å bli gammel, er at du begynner å fokusere på datorer og sånt. Eller det. Så, var det da? Var det da? Liksom, jeg har så rart forhold til det bandet der, som jeg ser for meg at det er litt sånn å banne i kjerka, som norsk rock-entusiast egentlig. Godt kveld, takk. Ja. Oh, ja. Jeg husker så inderlig godt når første plata kom, fordi alle skulle høre på den der Mjød. Mjød. Mm. Og jeg fuckings hatet den. Jeg synes det var en skikkelig kjip låt. Nei. Jeg synes ikke det er en kjip låt til den dag i dag, men jeg synes det er absolutt den dårligste kveldtart låta. Og så dro jeg mange år senere, så dro jeg på Malakoff. I 20, hva blir det, 16. Og så så jeg kveldtart der. Åhå. Nei, jeg så det før, jeg så det på Bylarm i 2016, jo, samme året, fordi, eller året før var det, for jeg var frivillig der, og så fikk jeg da sånn her tilgang til sånn her, det var noe sånn her VIP-event der de spilte på sentrumscene, to låter, og var litt sånn, ja vel, det var en konsert, og så dro jeg også på Malakoff igjen, da tenkte jeg sånn her, nå skal jeg bli frelst av det bandet her, liksom som alle har hype opp. Ja. Så for nå får jeg se hele settet dem så liksom på et ordentlig scene og alt det der. Altså ikke at sentrumscenen ikke er ordentlig, men det var to låter liksom. For å se et ordentlig sett da. Og så, det var også absolutt en konsert. Men nå kom de... Det var nesten jeg mute av deg her. Jeg vet det, som sagt, jeg sa det over banen i kirka, men nå kom de med en ny plate, med en ny vokalist, som jeg skjønner blir litt sånn uglesett, den nye plata. Og den falt jo jeg pladask over. Ok. Å, herregud. Men den har jo da, håper å si... gjort at jeg skjønner greia med det eldre, så jeg må nok ærlig si at første plate er den beste, selv om den har mjød. Selv om den har mjød, på tross av at den har mjød, så synes jeg altså, det er beste plate. Mjød er den som er mest party der da. Ja, ja. Ja. Det sier litt om hvor kjedelig person jeg er. Ja, når det er en så bra skive, så er liksom, det er fortsatt ikke en bad låt, men det er den svakeste på den skiva. Men det er ikke en svak låt. Tingen er at det albumet der bare sånn, skrivemessig, og det er det som gjør at det, sånn jeg skjønte noen mener i hvert fall at etter første plata så dabba det litt, men det er det at det er ingen øyeblikk på det albumet der som er svagt. Alt er så jævlig sterkt. Ja, ja. Så det er jo faen meg en umulig oppgave å skulle toppe det med samme greie uten å gå i en helt annen retning. Jeg synes andre skiva er ganske bra. Jeg husker ikke hva den heter for noe. Er det... Meir, ja. Ja, hva den heter. Jeg synes Meir skiva... Første skiva er klart best, synes jeg, men jeg synes ikke Meir var en dårlig greie, liksom. Fucking Bruene Brenner er en fantastisk låt. Ja. Jeg digger Blodtørste. Men, ja, hvilken skive er det på han? Det er første, tror jeg. Det er første, ja. Ja, og den gikk på repeat hos meg. Men nye plata har en låt hvor dette bandet som da er fra, de er fra Stavanger alle sammen, er det ikke det? Jo, området der. Ja, Havsfjord. Og hvor du faktisk får linja, vi skal ikke ta en tur til Stavanger i ene vannverset der, liksom. Det er litt sånn, jevn. Jeg bare føler den bare automatisk plasserer det albumet ganske høyt, så at du bare har et band fra Stavanger som bare drar det på et vers, liksom. Det. Ja, det er bra, da. Den sangen gikk veldig mye på repeat, nå så kjørte jeg til Stavanger i... Ja, kan jeg tro. Ja. Ivar er kul. Han passer inn i den rollen. Sier du det, ja? Nye vokisen. Ja. Ja. Søgelig, og, ja. Jeg var spent på det, for jeg var jo litt sånn små fan av Silver. Ja, altså, jeg var ikke så på den nye med en gang, fordi jeg er veldig på Søgelig. Jeg digger jo alt de har. Mm. Og så tenkte jeg, med Kveldtak så var det liksom litt sånn tamt. Jeg føler ikke at han er like crackhead i Kveldtak, men han spiller jo en annen rolle der. Mm. Han er kanskje... Men så skjønte jeg greia at det er fortsatt rock'n'roll. Og gutta. Ja. Da var liksom... Det virker som han passer veldig godt inn i, som person i hvert fall, og alt det. Og han er jo full on crackhead, tror jeg. Kanskje bare en annen måte. Ja, men det er jo ikke det at han...
er det, men han... Ja, jeg vet ikke hva du mener. Det er en sånn image-ting da, som en actor, så ja. Spiller han en ganske sliten fyr ja. Som altså, går i gatene i Oslo på kvelden og leiter etter ting. Ja, ja. I Good Bad and Ugly så spiller han jo veldig lektør typ, i og med at Good Bad and Ugly er fra Hadeland, så drar de liksom opp den der og ser litt bygda greia, ja. Og da spiller han en rolle at den er litt, den mer bygdedelen, sånn, så ikke sant? Mm. Mens jeg tror Kveldtaket nærmere... Silver Ivar liksom, sånn sett på hvordan han var når han spilte med Silver. Ja, det tror jeg kanskje, for jeg synes det var en god match sånn sett. Jeg trengte litt sånn tilpassninger til, å, til stemmen. Altså, det er ikke det samme selvfølgelig, det blir du aldri. Men jeg foretrekker nesten at det ikke er det samme. At ikke prøver å... Ja, gjøre Silver, at han gjør en egen ting. Ja, det, eller at han prøver å kopiere det som har vært gjort i Kveldtak, eller gjøre akkurat det han gjorde i Silver, eller, ikke sant? Så du blir jo usikker da, så må du fordøye det en liten runde, og så kan man høre skiva en gang til og en gang til, og så begynner det å bli virkelig fett, altså. Det er sånn jeg fungerer i hvert fall. Ante de beste konsertene jeg har vært på var The Good Band Søgli på Hypefoss Hardcore. Liksom. Aldri fått sett dem. Jeg så det på Hypefoss Hardcore Festival på Heimbygda. Hadde en hardcore festival. Vart i 3 år eller noe etter det der. Og lang festival, altså. Ja, skulle du jo si. No. Hva passet han kostet der? Unnskyld. 500, tror jeg. Nei, 1000. Ja, ja. Og da var det ikke det. Det første året var han helt syk line-up, for at det var, skal se, det var Kombucha, Naga Siren, Despero, Sibir, Eight Heart Attacks, Bokassa og The Good Band Søgli på en scene som var cirka like stor som det bolet her liksom. Ja. Og alt var DIY, det var inne på en love, og det var så sykt. Og så det, året etterpå så var liksom Bokassa ble booket inn til å spille for Metallica, og Sibir ble spillmannsnominert, så Jumpy, han ble der, ja, jeg lønner seg å spille på Hypefoss Hardcore. faen meg noe dritt at vi ikke var på den festivalen fordi vi var litt for opptatt med å liksom begynne på videregående eller sånn, ja. Ja, men altså, faen, når var dette? 2017? Ja, det var så sent. Ja, altså, vi skulle jo egentlig da. Vi hadde jo det i planen at vi skal spille det i 2018 kanskje, ikke sant? Og så ble det jo lagt ned. Nei, 2018 var hos... Nei, 2019 var hos... Ja, ja, men vi snakket jo om det lenge, for du pushet jo den festivalen. Jeg hadde jo aldri hørt om den, og så jeg jo line-upen. Jeg bare, hvorfor har ikke jeg vært her? Det var helt syke line-ups de 3 årene det var, liksom. Så var det Ondt Blod spilt et år, Godmother spilt et år, Heave Blood and Die spilt et år. Det var bare dust. Det er nesten dust, ja. Ja, det er liksom et direkte... Jeg tror det er et line-up om 10 år, så kommer det kids som bare er finne hardcore, liksom norsk hardcore, vet du det? Kommer de til å se på dem og bare, fy faen, for en syk line-up, tenkte å være på den der, liksom. Det var ganske kult, altså. Can confirm. Fra Bokassa, jeg får ståpelsen jeg hører på. Ja, men altså, så plutselig så er jo festivalen, så skjer det jo ting igjen, da. Du vet aldri hva som skjer. Ja, Bokassa. Ja, Jumpy. Fuck, ass. Jeg spurte Jumpy om tips til den greia som jeg driver med. Han ble etter, ja, lykke til. Er det noe du vil si noe mer om, eller? Nei, jeg kan... Og så tenkte jeg å sende meldingen til den, og sende et par stykker til henne. Om den separate. Det er greit, ja. Greit å ikke blande de to. Jo, det er hemmelighet, så alle her føler det. Nei, det er ikke noe hemmelighet, det er bare Drammen Metal Fest, liksom. Det er... Ja, fuck, ja, det er jo litt sånn i gjerdet. Ja, det er meg og Emil Sverrisson, Jonathan, jeg husker ikke etter noen, altså, Joaslak Joskal, og Ola i Joskal, som bare... Ja, kan ikke du ta oss fra begynnelsen av? Hva skjedde? Og... Det som skjedde var at... Beklager, Jan. Jeg møtte Emil Sverrisson, han spilte i et band som heter Crescended. Yes. Crescid. Crescid, ja. Spilte et band som heter Crescid. Men det er et som heter Crescended, er det ikke det? Ja, det er det. Ja, ok. Men ja, og så det var på Drammen Metal Fest, da ble jeg kjent med han. Litt, og så ble plutselig, så går det 2-3 uker etterpå, liksom. Og så ble jeg ringet meg og ble, hei, vil du vi må ta en kaffe? Og jeg ble, ja, sure, liksom, kan dukke opp der. Så stakk oss på en kafé på Ensjø og pratet, så han ble, jeg har lyst til å starte festival. Så jeg ble, ok, det høres kult ut, liksom. Var det egentlig Oluf, eller?
Ja, det var, jeg dritdålig på sånne ting som det. Med mindre jeg hører han snakke først, så klarer jeg etterliggende. Du fikk ned lettpingene etter noe. Det er snusen. Nei, altså, prate oss om hva skal til for det, så prate oss om å gjøre det på betong. Prate oss kom på at høstsabbaten startet på det betong, samme måten, liksom. Det var bare slite med å få gigs, så vi lager vår egen gig, liksom, med hookers and blackjack. Så tenkte det samme, og så kødde oss med reston, og så plutselig så går det halvannet år, tror jeg, og så bare sier, ja, jeg har funnet flere folk som vil være med, og så begynte vi å ha møter, og nå skal vi ha en 2-dagers festival på Kometen i Drammen, og 13. og 14. september, og de bandene som er bekreftet er Frostbit, Forcefed Horsehead, Octohawk, Divine, Defilement, og Os, selvfølgelig. Og The Falls. Nå tror jeg faktisk jeg sa et band som egentlig ikke er annonsert enda. Ja, de gjorde det. Ja, ja. Dere hørte det her først. De blir annonsert den 30. mai. Nei, nå er den 10. 10. 10. blir den. Ja, okay. Skal jo Metallica varme opp. Liksom. Ja, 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 selvfølgelig. Okay. De minste bandene må jo varme opp. Det må, såpass må det være. Nei, men ja, det er jævlig kult. Og hva er det de heter da? Bokkassa, eller sånn? Husbanken? Husbanken, ja. Nei, Huskvarna er ikke, nei. Huskvarna varmer opp, ja. Ja, det blir jævlig, jævlig kult. Jeg gleder meg veldig mye. Det er jævlig mye jobb. Det er dritmye. Skulle jo si det. Vet dere hva dere går til? Er noen som har erfaring med festivaler fra før? Ingen til oss som har erfaring fra før. Bortsett fra at jeg er eldst, de andre legger 20 og 23 år gamle, liksom. Så de vet bare ikke bedre? Nei, de du vet har ingen ikke bedre. Jeg har ingen unnskyldning. Jeg bare... Men, jeg husker vi drev og diskuterte det litt sånn løst sånn way, way back, før det var en ting. Og jeg husker, for jeg har jo vært, jeg har jo ikke vært noe sånn hovedansvarlig, men jeg har jo vært involvert i festivalplanling tidligere for 1000 watt i Skien. Og no, i hvert fall nok til at jeg har sett liksom innsiden av det. Jeg sa bare sånn, det er dritfett at du vil det her, men jeg husker jeg sa bare sånn, bare vite at det her kommer til å ta alt i den perioden det pågår. Du kommer ikke til å ha mye overskudd igjen, fordi det der kommer til å ta sinnssyke mengder jobb. Konseptet til festivalen, det er basic, det bredde at vi vil prøve å slette litt i dere sjangerbarrieren, liksom. For at ofte så er det sånn at i år så har vi fokusert på moderne metal kontra ekstrem metal, ikke sant? For ofte så er det da sånn at ekstrem metal-folk, de gidder ikke å komme på moderne metal-band, for det er så kommerskt og kjipt og sånn. Ja, alt som slutter på core er no-go, liksom. Ja, riktig. Altså, er vi der nå? Ja, ja. Det har jo vært det lenge. Ja, ja, ja. Jeg er på tur til core. Jeg henger alltid etter da, men det er greit. Og så da er det liksom, og jeg har veldig lenge vært sånn, hvorfor kan ikke et død metal-band spille med et vanlig rockerband? Hvorfor kan ikke et svart metal-band spille med et hardcore band, et cetera, et cetera, et cetera. Ja, men du har fake metal. Ja, og liksom, og da måten oss tvinger dem til å gjøre det på, at oss har liksom da, oss har et moderne metal band først, for eksempel, og så et ekstrem metal band, moderne metal, ekstrem metal. Slik at hvis du kommer dit og vil se det andre bandet, så får du uansett mer i det første bandet. Mm. Da må du uansett få mer i band nummer tre, som også er et moderne metal band. I tillegg så har du jo da det andre. Kanskje det er mange av de ekstreme metal-folkene som egentlig har lyst til å stikke og se en sånn konsert, da, ikke sant? Men de er redde for at de skal bli sett av andre, og at de skal bli liksom sett på sånne posers for at de var på den konserten. For da er konserten. Det metal-gjeng, venn-gjengen som bare, jeg så deg faktisk ja. se det bandet der. Men det er litt gøy. Det høres, sånn, når jeg hører dere snakke om det nå, så høres det egentlig nesten litt sånn finnig på ut. Men så tenker jeg jo tilbake til mine opplevelser med folk jeg kjenner da, som er i liksom svartmetall-miljø i... altså, plassen jeg kommer fra og sånn, jeg tenker bare, faen, det er jo faktisk akkurat sånn det er. At liksom, ja. Der, nei, du kan jo ikke like det bandet, det er ikke lov, det er core, det er, nei, du kan altså, ikke like det. Bra musikk er bra musikk. Ja, altså, okay. Vet dere hva som er metal? Det er å gi fuckings faen, ja, det helvetes mener, og det tok meg nesten 40 år å finne ut av. Ja, ja, ja. Men god damn it, det støtter jeg fullt ut. Bryt barrierer, bryt sjanger, bryt opp fuckings alt. Nå er det jo ikke litt sånn, jeg føler det da, at det er veldig ekstrem sjangerbryting her. Nei. Ikke sant? Det er jo ikke det, men du må liksom ise. Skal ikke inn på hardstyle. Men det er litt det som er poenget her også, da.
og som er det jeg tror i hvert fall de vil fremme, som i hvert fall jeg vil få frem også, at det er ikke jævlig langt, sånn, hvis du tenker metalcore til death metal, ja. Selvfølgelig er det forskjeller, men det er ikke jævlig langt unna egentlig, hvis du sammenligner liksom, fra death metal til smooth jazz, så er det litt lenger. Det jeg mener da, ikke sant? Du har liksom... Er vi i samme land her, eller er du på en øy alene der ute i Atlanteren et sted? Det vi ser på her er at du snakker... Det er litt som å si at vi bor absolutt ikke på samme plassen, og så bor du i to forskjellige etasjer i samme boligblokka. Nei, jeg bor helt annet sted. Så det blir jo det samme som hvis du skal bestille billetter til en konsert. Så skal du leite gjennom kategorien, og da har de ikke noen sånn der egen kategori for metalcore, eller deathcore, eller death metal, eller sånt. Alt er bare metal. Det er metal, ja. Er det til og med metal? Eller må det skal være rock til og med ofte. Ja, skulle du si det, det er veldig rock og hard rock. Slash hard rock, eller heavy, liksom det er... Finns hard rock mer? Ja, det er tenkt nå. Vet du hva en flit kan til som hard rock? Ja, det er hard rock. Kan du det? Det er hard rock. Det tenker jeg er hard rock. Er det ikke, ja, men liksom... Folk kaller dem jo et Led Zeppelin coverband i gåsøgnen, liksom. Ja. Men når Led Zeppelin kom, så var jo dem kalt hard rock. Ja, men nå er det jo klassisk rock. Ja, det er sant. Ja, det endrer jo seg over tid. Det er det det gjør også. Så er det noen nye hard rock band som kommer nå? Det er det jeg lurer på. Er det en sjanger som lever? Eller bare begynner ting å hete andre ting? Tror du bare heter classic rock nå, liksom? Ja, gjør det ikke det. Når du sier det. Hvis man spiller den typen rock, ja, så er det jo classic rock. Men... Og så prøvde jeg å komme på en del eksempler, men alt det jeg kommer på er for øyeblikket post-punk. Ja, men altså for eksempel Slåmaskinen som vi spilte med, det var jo litt i den hardrock-gata. Ja, det var metal igjen da. De hadde, sant. De hadde tråkking på stortromma, da blir det en annen greie. Da spilte noe mer enn. Ja, med en gang du får noen dobbeltpedal. Men jeg leste jo når Appetite for Destruction kom ut, så ble jo det av et eller annet magasin kåret til årets beste heavy metal album. Ja. Og du kan kanskje ikke si at Appetite er heavy metal i dag. Nei. Men kanskje de så på det som heavy metal når det kom. Jeg tenker på, altså, sånn, dette var, er det 88? Ja, det var det vel, ja. 88. Og da liksom, altså, samme året som du da... Som det da var så mange nye subgenre og alt mulig, ikke sant? Altså sånn samme året så hadde du vel, eller året etter så var, i hvert fall Metallica var en ting. Mm. Og da hadde du liksom hele den trash-greia, så da måtte du... men for det var liksom, det er jo greia til Guns N' Roses også da, at det falt som mellom så mange stoler, for det er liksom det er litt punk, og så er det litt hard rock, og så er det litt heavy metal, litt sånn hair metal. Så det er liksom sånn, hva skal du kalle det? Så jeg synes ikke egentlig heavy metal er sånn kjempelangt ut på vidden heller. Hvis du tenker at liksom Iron Maiden, altså heavy metal, så synes jeg liksom ikke egentlig det er så sykt langt unna. Jeg føler det eneste det mangler for å liksom gjøre det heavy metal er tempo, egentlig. Ja. Så, jeg tror igjen oss driver nå bare finn flis, og så skal spikke dem, liksom. Ja. Men poenget er at jeg synes ikke det er sånn helt på trynet å si, selv om jeg heller ser jo ikke på det som det, men jeg kan se hvorfor det, hvorfor de kalte det det, liksom. Jeg vil faktisk gått så langt å si at, og jeg er en mann som hater akkurat denne sjangeren, men det er veldig mye country-inspirasjon i guns og blues. Absolutt. Sinnssykt mye blues og country der, og det er nesten hele fundamentet på det de bygger. De er jo ikke alle, men Axel og gjengen er fra sørstatene der nede. Og... Ja, altså kompinga til Izzy Stradlin også er jo kjempe... Yes. Jeg har et hardrock-band. Har du et hardrock-band? Backstreet Girls et hardrock-band. Det er jeg med på. Ja. Og de lever i beste velgående. Yes. De har faktisk aldri vært bedre. Har de, eller? Eller? Nei, det tror jeg faktisk ikke de har vært. Nei, jeg tror ikke det. Hører det. Oh, og da? Hva sa du? Backstreet Girls, jeg tror ikke de har vært bedre enn de er noe. Nei. Jeg tror de... Altså, de lever jo også den 80-tallet. Ja, de går all in, liksom. Jeg digger det så. Palle med pils, liksom. Det var en stund, det var en stund, det var morsomt å gjøre, liksom... gjør nartrøm for at de var så hard på det, men nå har det sirklet helt rundt igjen til å bli kult. Ja, det er sant. De har vært igjennom så mange ti år med kult, ikke kult, kult, men, ikke kult. Men igjen da, så kan du jo da nesten dra argumentet på at de går over i classic rocken, fordi de er jo et av bandene fra den æren. Så de... Fair, men jeg tror ikke du stikker og ser en Backstreet Girls og spør, åh shit, altså, jeg gleder meg til å se classic rockbandet i Backstreet Girls. Nei, men igjen, det er sånn, det er jo ikke et nytt band her, det er veldig frem til den der. Har du sjekket når de står på
Drammen Metal Festival i 2039 ja. Og liksom postmoderne klassisk hardrock. Hva var det skjermen altså? Mens han ene står i bakom, han var glad for å spille i band. Han var glad for å være her. Men de er fortsatt veldig på da. Ja, jeg vil ikke kalle det classic, for classic band, de pleier som regel å være litt soft dødt nå. Ja. Fordi de bare, de seiler jo på den suksessen de hadde back then, mens jeg føler... Så det er jo ingen som turnerer med den. Backstreet Girls holder fortsatt den koken ja. Varmt. Ja. De har vært aktive siden de startet. De men den var jo de fleste, det vi kaller for klassisk rock da, eller om du sier om det, AC/DC og Maiden og Zeppelin, og det hadde kanskje ikke Zeppelin i det her tilfellet, men det er jo ingen som har turnert fuckings mer de siste 15 årene enn de, akkurat de her bandene. Nei, nei, det er det jo. I gåseøyene så var vel Backstreet Girls sett. Boogie rock band ut. Ja. Oh, there's a monster in my Cadillac. Det er noe av det beste. Det, jeg fikk den skiva fatt den, tror jeg. Den første Backstreet Girls-skiva. Jeg kommer fortsatt ikke over den gangen vi trekka. Jeg vet ikke om du var med det, men når vi trekka trommisen i Backstreet Girls i studio. Ståka, eller? Nei, hva du... Nei, trekka han og så spilte inn. Åh, ja, du skjønner det! Han gjorde session-trommer på en låt som jeg produserte. Og det var... Faen meg effektivt, altså. Ja, det var fadde meg litt av en runde, men hele den situasjonen var så bizarr, for det var... Det var en kall fra Barcelona som digga nu metal, som bare, for dette var via Kante Studio som nå lagt ned i Oslo. Så fikk han bare plutselig inn en melding av en eller annen kall i Barcelona som bare sa at jeg digger nu metal, og jeg har lyst til å dra til dere for å produsere en låt. Og så får jeg da en telefon fra Kantus der han kommer med den henvendelsen her da, til meg og sier liksom du, jeg kjenner ingen andre som liksom kan produsere new metal eller dette er jo ikke folk som altså Kantus er ikke videre kjent for new metal eller metalproduksjonene sine, så han var liksom har du lyst til å bidra på dette liksom, dukker jeg opp der. Og så skal jeg først også da tyne og sette opp trommer og sånt. Og så finner jeg ut at trommisen er da Jonas, får jeg beskjed om. Jonas, ok, ja, hyggelig, Jonas. Og så innser jeg rett, ganske kort ifra han skal komme at dette er jo Jonas i Backstreet Girls. Oi. Så jeg passet på å ha de trommene stemt da, for å si sånn. Jeg var litt sånn småshaky. Dukker han opp der, og... Han dukker opp. Jeg tror han var ganske... Jeg husker ikke om han var fyllesjuk, men han var litt fyllesjuk. Han var sliten. Så dukker han opp der. Denger litt på trommene og bare justerer litt på ting. Og så bare knerter han par tre pils. Mens han ruller ei bønne, og så bare ser han bare, yes, men er det sånn cirka klart nå, eller? Ja, yes, det er klart det. Ja, men fett, da går jeg ut og røyker den her, og så kommer jeg inn, så kjører vi. Da kjører vi. Og så gjør han, hva var det, 2,5 tagning på hele låta, og så, og så satt han seg på stikkeren, og så siklet av går. Da skulle jeg barnebursdag. Jeg elsker det. Jeg husker jeg satt igjen der og bare sånn, var det ikke liksom skjedde nå? Ja, det er så jævlig ærlig. Det var så ekte. Jeg digger det. Åh. Det er nydelig, sånne folk. Og så bare sånn sier, bare går inn, nailer det. Ruft i fingerspissen. Ja, altså, de har jo ikke tid til å fucke det opp. Han hadde... Fordi de har jo barn og barnehager. Men han hadde... Jeg tror han hadde hørt på låta, for han hadde ikke øvd på låta. Han hadde ikke hørt gjennom låta to ganger. Ja, det stemmer det. Han hadde hørt gjennom låta to ganger, og liksom fått en litt sånn bilde av hva han ville gjøre. Og så bare dukket han opp, og bare tok inn da, som sagt, 2,5 tagning, og så bare... Da var den ferdig. Det er jævlig imponerende. Ja, det var helt sinnssykt. Jeg hadde noen sånne rabbit holes på YouTube i det siste, hvor du har en sånn trommekanal som inviterer kjente trommiser til å spille en låt de aldri har hørt før. Drømmeo? Ja, Drømmeo, ja. Å, du søte tid, hvor flink de er, de her folkene. Å, har du sett? Det er noen som faen nesten ikke bomber i gang. De bare skjønner hvordan låta er bygd opp. Har du sett den? Hvem er han? Jeg tror det er session-trommisen til Michael Jackson. Ja. Som skal spille en eller annen rockelåt som igjen han aldri har hørt før.
Og så, nei, det ikke han jeg tror. Det han en som skal ta, han skal gjøre Enter Sandman av Metallica. Mm-hmm. Og så igjen, så jeg tror det er en sånn disco eller funk type trommes liksom, som bare altså, og han hører ikke på låta, han hører ikke på låta før han gønner, han bare gønner, de bare trykker play. Ah, wing it, bare, liksom. Du skal bare hoppe på. Han, sånn, sånn i, selvfølgelig, ja, det tar, det er noen par sånne goofs, fordi han har seriøst ikke hørt låta før, liksom. Godt gjort det med Enter Sandman, men likevel. Ja, det er nesten som man ikke tror det. Men er du ikke i det nisjen, så... Men hvis ikke du er i det miljøet, så er du ikke i det miljøet. Ikke sant? Så som bare fuckings sånn 95% av tiden bare er dønn på, liksom. Men, De bruker jo høre den uten trommesporet på først ofte, og sånn, og så, ok, nå kjører vi på. Jeg tror det her var ment som en litt sånn der, litt sånn fuck you challenge, for å bare teste, og så lander han på beina for det, liksom. Jeg ser noen sånne jazz-trommiser som kommer inn der og bare hører en metal-låt eller rock-låt og bare, nei, jeg har ikke hørt om bandet en gang. Nei, så bare, men de er dyktige, ikke sant? Det må jo, og så har vi buildingen der, og så er det sånn, det må være sånn. Jeg tipper at det kommer en cowbell her. Ja. Bare, hei, hvordan faen visste du det? Liksom, what? Det er sykt. Ja, det er vel det at en trommis snakker trommis. Ja. Og så skjønner de låt. Hvis det er proffe musikere, så veldig ofte så skjønner de låtstruktur på en måte som er litt sånn universell også, ikke sant? De forstår hvordan en sang er bygd opp. Og det er liksom samme om det er metal, eller om det er jazz, eller hva enn. Selvfølgelig, det er jo forskjeller fra sjanger til sjanger, men det er det at han skjønner, han har den samme, du ser en del av de har en sånn, hva skal jeg si, verktøykasse. Hvor de liksom hører på noe som er ok, så du har 8-takt med den, og da er den, så da betyr det mest sannsynlig at det går inn i refrenget der, ikke sant? Så bare, der er refrenget, og da går det så lenge, og så du har en sånn, ja, en sånn byggeblokker å jobbe med, liksom. Ja. Og så prøver du det på en Ramones-låt eller noe sånt der. De kunne vel ikke spille instrumenter når de begynte en gang. Jeg tror ikke det er den som bare fant opp alle grep selv, og jeg tror på det er Ramones. Kan være, men jeg synes egentlig ikke tidligere Ramones egentlig hører sånn ut, så jeg synes Jeg mente Ramones var egentlig ganske dyktig sånn, i den scenen. Jeg mente det var Sex Pistols som var mer på den der vi kan ikke noe. Kanskje, det er mulig at jeg tar feil. Men det er punk-greier. Ja, det er en greie. Definitivt. Men jeg synes det er et kjempeartig fenomen med, spesielt med punk, at en del av de tidligere bandene har det riktig på seg, for det er så jævla røft i kanten og så upolert og sånt noe, men så hører jeg på det sånn den dag i dag. Jeg synes egentlig det er overraskende, hva skal jeg si, clean er det jo ikke, men det er liksom overraskende røddig til å være såpass, til å, hele pilet, hele personen her er at det skal være skittent og jævlig. Mm. Og så hører jeg på det, og det her er jo egentlig ganske bra, for det første bra tatt opp, men også bra spilt, og låtene er jo røddig og satt sammen og sånt. Men det finnes sikkert jævligere eksempler enn The Ramones og Sex Pistols, liksom. Jo, absolutt. Du har jo dansk pærepunk, for eksempel. Ja, dansk pærepunk, ass. Det er bra for deg som kjenner det. Jeg er bare virkelig ikke en punkperson, så jeg føler jeg er helt feil person å droppe referanser til. Jeg har hørt begrepet, det er en av dere to som har drivet og satt på det. Det er sikkert deg. Jeg tror jeg var ganske, hva skal jeg si, på pæra selv når du satte på det. Så. Ja, det var et konsept jeg har hørt det for masse år siden, men jeg vet ikke om jeg sjekket det ut så veldig bra, men det kan jo mulig være bra, tenker jeg. Nei, det er en vibe. Det er en vibe, ja. En egen vibe. Si, liksom. Det er nice. Nei, men det trengs det også. Nei, men alle de her punkbandene back in the day hadde jo et voldsomt apparat rundt seg for å prøve å bare holde dem på bena. Ja, egentlig. Og det er sikkert noen spilleregler de har, eller klart å holde dem litt i skinn, jeg vet ikke. Sex Pistols var egentlig bare et boyband med punkboyband, liksom. De ble bare satt sammen på en måte, og for å selge klær til Sex Pistols butikken. Men folk butikken må slutte å være redd for andre sjangere, andre band. Ja. Folk må slutte å være redd for det. Det er som kommer Ariana Grande til Norge, så er jeg VIP-billett med en gang. Ja, why not? Neida, men jeg er enig. Gjør hva faen det du har lyst til da. Det har ikke jeg råd til, men hvis ikke hadde jeg joinet. Jeg kan godt sitte bakerst helt lengst opp i det, liksom. Det er kult. Jeg hadde nok ikke gjort det, men... Hvor fett hadde det ikke vært å ha en ganske stor popartist sammen med en stor rock-metal-artist? Jo. Uten at det er bare sånn, hei, vi har med en feature, litt crazy, men hvorfor ikke ha en festival med
altså det er målet. Jeg begynte å høre på Michael Jackson fordi at Slash joinet han på noen live gigs og har spilt på noen, spor der. Og jeg bare, fuck, Michael Jackson er bra, altså. Helvete hvor bra det er. Det er sånn, jeg bare ignorerte han fullstendig så lenge, og så begynte jeg, Slash, ja, det er han som spiller der. Jeg må jo høre den låta. Universellt, men så er det bare bra musikk, uansett. Ja, nettopp. Michael Jackson føler jeg kanskje er også sånn, the good stuff der, hvis du setter på live-opptaket mm-hmm. som de har, at det bare, altså... Du finner pretty much ikke tightere musikere noen plass enn det bandet hans. Det er faen meg det vildeste. Det er så tight. Det er, altså, det har vært ganger jeg har hørt på det og trodde at liksom bare, ok, men det her må være basically programmerte trommer. Og så ser jeg bare, og så leser jeg om altså, studieinnspillingen, og så leser jeg om hvordan innspillingen er gjort. Og så bare, nei, det var live trommer i... ett take, det var ikke noe klikk, det var ikke noe metronom, det var bare rett på. Men du kan seriøst ta en metronom, sinke den opp og la den gå gjennom, og den liner opp hele veien. Liksom, for det er overmenneskelig grad av perfeksjon i bare musikerform, hele bandet. Ja, det er jo ingenting til tilfeldigheten i hvert fall. Mm-mm. Det er det i hvert fall ikke. Hva de sa det enda hvis de hadde prøvd å komme opp med en beat eller et riff eller et eller annet til Michael Jackson og var så nervøs for å spille det for han liksom, og hvis han begynte med en gang å danse til. Nå er vi her, nå har vi den. Ja, det var liksom det som var å finne ut om det her er bra nok eller ikke. Så han begynte. Men kanskje den beste opptredenen jeg noen gang har sett. Det var i New Orleans i 2005-ish, tror jeg. En helt ukjent fyr som kalte seg selv for Big Al. Han var så diger at han måtte bare sitte på en stol og vente der når teppet gikk ned og det var pausa og sånne her ting, ikke sant? En svær diger fyr som sang og spilte blues. Så hadde du en noen blues-gitarrist og en bassist. Og vi var der med flere som bodde der, skjønner du. Og de tok oss med litt utenfor de her plassene og så de her bluesartistene som opptrer på de små plassene. Det var kanskje det beste jeg har sett, altså. Fy faen hvor bra det var. Helt, det var ikke den der turistplassen, det var så utrolig ekte, og en dude kommer opp med de gamle vaskebrettene og skjeier, ikke sant? Og så står der, og de bare finner opp instrumenter underveis. Det er sånn, hva faen er det dere? Så begynner han å teppe med tommelen der, og begynner med forskjellige stiler, og du bare ser hvor fucking god de er. Og hvor down to earth det er, hvor ekte det er. Det er vel opprinnelsen der, New Orleans. Der har det vært skapt mye. Det er en by med historie, ass. Det... Ja, det var artig å være, ass. Det er pocket. Ja, det er pocket. Det er 100% pocket. Det er ekstrem pocket. Det var visst nok den farligste byen i USA på det tidspunktet vi var der. Det tror jeg på. Ja. Den er vel ganske up there ennå, tror jeg. Ja. Før Detroit ble like, I'll get you. Ja, vi var fire nordmenn og en sicilianer og to fra Boston, så vi tenkte vi klarer oss her nede, altså. Ja. Vikinger og gangster okay, så vitsen er fire nordmenn, en sicilianer og en bostoner går inn i en bar. Yes, går inn i en bluesbar. Jeg går inn i en bluesbar. Det er bra. Klarer du å finne på noe der til neste gang? Jeg skal prøve å finne på noe til neste gang. Skal jeg. Og hvor mange sånne ledd skal du? Spørst. Du må prøve å bridge dette til at de kommer seg til Cubus, ikke sant? Jeg har i Cubus i New Orleans. Nei, det tydelig jeg er veldig sterk på. Let's go to the Cubus, everybody. Ja, men da er det jo litt target. Å ta de steps. Target, ja. Target er dømmers Cubus, den er jeg med på. Ja, Target, ja. Jeg har vært på Target, jeg var i... Det er ikke bare klesbutikk da, det er sånn alt mulig. Ja, det er jo senter og... Hva kaller du for det? Ops, her, nesten. Ja, omtrent. Ja, det blir jo det. Sånn her, hva er Ops stormarked, der de bare har alt i... Absolutt alt. Absolutt alt i en butikk. Ja, ja, ja. Det er... Men det er jo digg da. Ja, det er faktisk noe av det verste. Jeg bodde i England hvor vi hadde Tesco, og jeg har liksom borderline traumer for å drive og prøve å handle der. Det var ganske fæl opplevelse. Det høres bra ut on paper, men når du først skal dit og handle, så er det mareritt. Men de var vel døgnåpne og hadde døgnåpent alkoholsalg. Og det var kjempebillig. Så det var liksom, du kunne ture der klokka fire på natta og kjøpe en flaske whisky liksom. Så det var noen ting som var fint, men så du jo også sånn,
Så tenker jeg sånn, sånn hva gjør det med et samfunn når du Det blir fucked up, da blir det liksom Belfast fylla. Altså dette var jo England, og det trenger jeg vel egentlig ikke si så mye mer. Når vi satt i Boston og holdt på å være på byen og vært på konsert og kommet og se. Nei, du mener Boston. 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 Ja, det er skikkelig god Boston-dialekt. Boston. Boston. Neida, han, vi kom oss hjem, hjem til han John og begynte å fortsette på å drikke. Vi hadde der, ble litt sulten, gikk tom for å drikke, ringer og bestiller pizza eller, ja du forresten, du stikker innom liquorstoren og henter øl og sprit. Det var klokka 5 på morgenen. Så ja, selvfølgelig, lalala, kommer dit og med både pizza og sprit og øl og alt vi kunne tenke oss det, og vi betaler bare han og tipsa godt og ha det bra. Takk skal du, blir aldri ferdig å feste, vet du. Fy faen. Opplevelsen min på Target, det med å ta med meg, vi kjørte fra Boston og sørover til Philadelphia, og så tok, bestemte vi oss for å ta innlandet tilbake igjen, via Maryland og oppover til Gettysburg. Det må ha vært fint. Ja, det var kult, ass. Det var kult. Nei, det var jo, det er jo alltid langt, det er langt der, mye lenger enn du tenker deg. Ja. Det er forskjell på å lese kart i Danmark og USA, oppdager jeg. Kjempestor forskjell. Og det er noe av det weirdeste, først når vi kom opp i litt sånn inn i, langt inn i landet der, inn i skauen, og begynner å trenge et sted å fucking sove her nå, for vi når ikke frem i dag, ser vi, og hei, hei, her, motell, midt i skogen. Ok, og hvem som sitter der? En sånn dude med turban som ikke snakker engelsk. Det var bare, så sånn der, hentet ifra alle de her gode, gamle, klassiske, dårlige filmene med et sånt motell ute i ingen sted med en fyr som ikke snakker engelsk og liksom. Massasjeseng. Liksom sånn der du kunne sette på en mynt. Så det var litt funnig. Der var jeg sovet med et øye åpen hele natta. Og så kjørte vi videre dagen etterpå, og da kom vi opp til Gettysburg, og vi, altså, så, det er så lenge siden at vi skulle dit for å se på Amish-folk. Det kan du ikke i dag. Altså, det var liksom, vi skal dit og se på Amish-folk. Det var liksom det, målet med... Det var det dere skulle. Ja, det var det. Vi skal se på dem, så. Vi skal se på dem, ja. Ok, nå sett dem, skal stikke det. Ja, men det er ikke det, det høres nesten litt ut som, det blir sånn en sånn dyrehage. Nettopp, ikke sant? Det er så lenge siden jeg da, at det var greit. Det, da kunne vi dra dit for å se på Amish. Hvis jeg sier nå at jeg skal reise til staten for å se på Amish-folk, ikke sant? Ja, da, vet du hvor problematisk det er? Jeg har blitt skjøttet ned rimelig, ikke sant, tenker jeg. Du marginaliserer allerede marginaliserte grupper. Det er, så, det er ganske based over, over en gjeng med folk som reiser fra hjemlandet sitt, liksom, i på like, 1600-1700-tallet, liksom, og bare, like, ah, nå, året er 1780. Ah, ah, men også fornøyd det der. Ja. Altså, vi bare... Vi sier oss fornøyd med det. Vi sier oss fornøyd med den. Dette er... Nå har oss pika, liksom. Ja. Det er ikke noe vits i å ta med teknologi nå. Mens alt annet bare fortsetter videre, og de bare... Nei, vi liker oss her. Har du hørt om telefonen? Jeg likte meg her i 1769. Det er veldig... Det var mye bedre før i tiden. Du stikker dit da, altså for et drit i alt her, liksom. Det er veldig... Det er veldig skibidi gigachad gatt type riss. No cap riss. Alt var bedre før, de bare tok det på ordet og, ja, ja, det var det jeg gjorde. Vi holder oss der, heldig based. Men det skal sies, poenget mitt var når vi kom opp dit, så var det jo en Target i Gettysburg også. Gettysburg er forresten en jævla fin plass da. Det er det. Og de trillet jo rundt der på hest og kjeller og sånn, men de var jo på Target og handlet i full uniform, hvis du kan si det. Jeg vet ikke helt, men ja, så. Er ikke en uniform? Det er på klærne deres. Jeg synes ja, det er veldig sant, problematisk. Er skal vi se. Jeg vet ikke om denne episoden kommer ut. Det blir kjempekansla. Neida. Nei, men det er bare å si at det er politisk, så går det fint. Ja, det er politisk, ja. Ok. Ja. Neida, du, dem får lov å gjøre sånn de vil for min del, altså. Men jeg ble jo litt overrasket når de så det. Men man forventer jo en ting, ikke sant? Ja, ja, ja. Så det er jo forståelig, liksom. Det er noe helt annet enn det du er vant med, da, ikke sant? Mm. Og du er nok sikkert vant til at turister kommer og ser, wow, der er Entrum, og så setter de på TV, liksom. Det er så weird. Ja, men jeg tror ikke det liksom, er nødvendigvis problematisk. Jeg tror ikke det er problematisk å si at å stakk dit, og så vil jeg se Amish-folk, liksom. Det tror jeg er veldig vanlig. Jeg tenker jo, det her er jo ikke nødvendigvis noe man har hjemme på samme måten, så jeg, vet du hva? Det er jo unikt å leve. Jeg hadde reist sånn livsstil. Ja, nei, det var jo artig. Jeg fikk se Liberty Bell i Philadelphia, jeg fikk se grava til Benjamin Franklin, kastet en mynt på den, for det betyr lykke, og det var liksom masse greier. Det var et fuckings jordskjelv når vi var i Philadelphia. Oi. Michael Jackson døde den dagen. Fuck. Når jeg var i Philadelphia, da var det et jordskjelv der. Han hadde studioet sitt i Philadelphia, så det var basically
10.000 mennesker som moonwalker nedover gata der for Øyland, ikke sant? Conspiracy da, kanskje? Yep. Den gøyeste demonstrasjonen av paraden jeg har sett noen gang, tror jeg. De går baklengs og har de der jævla har skiltet bak sånn, så de må bare moonwalker nedover. Og så leier oss for at Michael Jackson er død, og sånn. Nei, sad i Var dette en ting, eller nei, er det bare... Nei, jeg vil se for meg at det som skjedde liksom... Din headcanon, liksom. Det er min headcanon, ja. Akkurat sånn. Ja, kult. Fordi det, ja, det høres fantastisk ut. Så vi fikk liksom sett det viktigste da, med tappet hele driden med Amish på target. Det var, ja. Det var bra. Amish er jo egentlig tegnet på moonwalk. De går jo bare bakover i tiden. Ah, man! Nei, de går ikke bakover, de må holde seg på ett sted. Moonwalker liksom. På, in place, liksom. Det er lag. Hvor jævlig høy ping. Lag, faktisk. De burde ha en sånn der sirkelsymbol, sånn der. Ja, det reconnecting. Uroboros. Ja, the lost connection står det nederst for dem. Det er i kirka der med spaltere der, så. It's fine here. Nei, Hvem av dere hadde glidt rett inn i Amish-miljøet best? Jeg tror Emil, altså. Jeg tror Emil. Embrace tradition. Jeg føler kanskje jeg er med på den. Jeg kunne tenkt meg å pløye av åkere. Og at du skulle si noe. Pløye av åkere. Pløye av åkere og ridd på hest. Eller pløye av hest. Og nei. Men da mekka du deg og Mustang til slutt da. Ja, det er jo bare en faktisk Mustang. Så du er jo solklart nærmest stilen her inne. Med skjegg og håret og, jeg ser ikke så mye ink på deg heller, litt grann. Jeg har bare en. Ja. Det er ikke et valg. Jeg har bare ikke penger til det. Ok, ja. Ja. Nei, men så du kunne nok. En veldig Amish ting. Og... Nettopp. Hvordan er du på å bygge lover og sånn? Du er å bygge brakker da. Ja, det er sant. Ja, altså, jeg har aldri bygd en lov noen gang. Har du lov til det? Jeg har... Men jeg kan bygge en lov til, som gir meg lov til å bygge lovet. I love you. Okay. Det er nice. Nei, jeg tror det. De har noe for seg, de der. Ja, det finnes ikke. Vet du hva? Jeg synes det er vakkert. Jeg synes det er fint. Det er, Så kan du ta dem springa og greier da. Ja, det er sant. Det er jo kult. Du har kanskje hatt de nå, hvis du vet hva det er for noe. Det er jo de får lov til å... Så når de blir eldre da, så får de lov til å stikke ut i den store verden og virkelig finne ut hva som skjer der ute. Stort sett, se for det russetid, men for Amish folk liksom. Ja. Og, ja, sånn og så kan de på en måte valgte å komme tilbake igjen da, og fortsette å være Amish og liksom få ristet av seg alt det der, eller? Og det morsomme, det er typ, dette er jeg ikke sikker på statistikken, men det er en stor majoritet av dem som har rumspringa som kommer tilbake til Amish liksom, livet og, og fortsetter med det. Ja, men det skjønner jeg jævlig godt hvis du er ute der og reiser, så ser du liksom typ... storbyene, liksom, trenger ikke nevne en spesifikk, bare en generell storby, og så bare sånn, ja, vet du hva, jeg chiller den her. Ja, jeg kan se det, helst ikke. Men hvis det finnes Amish, så må det finnes en slags gruppe som da lever veldig langt frem i tid også. Og de kaller også... Dystopisk, liksom... Ja, de kalles bare politikere. Ikke det er DARPA, eller noe sånt. En ekstra fun fact om Amish. De kaller ikke amerikaner for amerikanere, de kaller dem for The English. Oi, hæ? Det er based. De kaller dem, gjør de det? Ja, de kaller dem The English. Det er på 1700-tallet. Det er ekstremt based. Ja. Det er samme energien, samme type vibe, som når, jeg vet ikke om de har det enda, men før, når de gikk ut fra Christiania i Danmark, så stod det, nå går du inn i EU. Den synes jeg det er sånn der, rett og slett vakkert. Så amerikanere er basically redcoats enda der borte på en måte. Det, for dem så er de det. Helvete, det er nydelig, altså. Ja, men det er weird at jeg skal vite. Det er lore, så det Amish lore er en lore-hore av dimensjoner. Så jeg tar inn all informasjon om den loren der. Og halvparten av skyldet til at vi vet hva Amish er jo Weird Al Yankovic. Det er jo noe av det beste som finnes på denne planeten. Amish Paradise. jeg hørte den igjen, husk at jeg er 94 modell. Jeg hørte den før jeg hørte Gangsters Paradise. Ja, og jeg hørte den på YouTube med en World of Warcraft musikkvideo.
For, så jeg fant den, fordi jeg spilte World of Warcraft, som da var helt nytt, og jeg var 10 år. Jeg fant... Nei, det er jævla kult at han har coveret Falling in Reverse sin sang. Jeg hørte denne sangen for første gang via World of Warcraft. Ja, ok. Den kommentaren du sa nå fikk Stevie Wonder til å få tilbake synet sitt. Han er nå på tur for å ta det, liksom. Grunnen til at du hører bossmusikk nå for at Stevie Wonder er etter deg. Du kommer noen health bar på den måneden. Oh, fuck. Jeg får en sånn notifikasjon på telefonen, sånn her, Stevie Wonder wants to know your location. Han er så mange meter. Han befinner seg nå 500 meter unna din destinasjon. Stevie Wonder er din snegle. Mm. Ja. Noen som tar snegle-referansen. Og han bare gjør sånn, vet du. I've got no eyes on you. Eyes on me. Hvis man skal ut av sjangen, så er jo Gangsters Paradise kanskje den låten jeg har hørt mest på. Hvis vi skal ut av sjangen, ut av rock og metal og alt det her, så er det... Fy faen. Men det er mye på grunn av filmen med Michelle Pfeiffer, Dangerous Minds. Den er faen meg bra, ass. Den er det. Hip-hop-messig, så er typ det jeg hører mest på, tror jeg, NWA og Kendrick hører veldig mye på. Spesielt nå har jeg en liten renaissance med Kendrick, for at rap-beefen med Drake var... Det var gøy, altså. Det var en Kendrick gøy uke. Kendrick er sin, da. Ok, da vet du. Hva er den eller annen beef med noen rappere på gang her, liksom? Ingen klarer å stoppe og prate om. Hva skjer der? Er du oppsatt helt? Ok, det som skjedde, ok. Nå husker jeg ikke absolutt alle detaljer, men det hele startet med at Drake, J. Cole og Kendrick ble ansett som The Big Three. Mm-hmm. Og i flere år så har folk ventet på at liksom, Kendrick Lamar og Drake skal ta og så beefe. Men, og folk ventet på det? Ja, folk har ventet på det. Liksom, okay. Men skjønt at det kommer aldri til å skje, for at de er såpass store at det er ikke ingenting å vinne eller tape på det uansett. Og så tar Kendrick har et surprise-vers på en sang som heter No Control, tror jeg. Der han sier Motherfuck the big three, it's just big me. Det var litt... Og hans... hva var det? Han, så i samme rapper så sier I got love for you all, bro, så sier navn på mange rappere. Og så bare, but I'm trying to murder you. Og sånn det der. Og alle de rapperne, de ble like, ah, det er kult vers, liksom. De tok det som en sted, ah, det liksom, det var ikke noe diss, det var bare rappet veldig sånn der competitive. Men Drake, han er kjent for å være litt softboy. Så han var litt, det var ikke så kult, og ja. Det var sånn det. Det er gangster, det. Og så plutselig så dissa Drake. Jeg tror det var Drake som slapp første diss-låta om Kendrick, og så gikk det sånn 3 eller 4 dager, så slapp Kendricks en disslåt, og så slapp en til, dagen etterpå, og så slipper Drake en. Ja, for de har snart laget et album, nesten. Ja, hvis de har stått det samme, så har de fucking diss-album. Og så slipper Drake en sang som heter Family Matters, og Kendrick er veldig kjent for å være, liksom, for sånn familie, at du skal være en bra person og så videre. Den påstår at han driver å banke opp kjellingen sin, og sønnen av seg ikke har sønn og sånne der. Og folk ble like, åh, shit, det er den sykeste, liksom. Tenkte om det er sant, så et kvarter senere så slipper Kendrick svaret. Og da viser det seg at Kendrick har moles i greia til Drake. Så han visste at den kom til å komme, så han hadde forberedt den låta. Mm. Og så går det like 2 eller 3 dager, og i den sangen så sier Kendrick, sier liksom, sier basically at Drake er en pedofil mann og sånt. Der. Kan jeg bare skyte en ting? Jeg synes det er så utrolig romantisk at voksen venn faktisk kan sitte her og skrive dikt til hverandre. Ja, takk, det er det. Og det er sosialt akseptabelt. Jeg synes det er en vakker ting. Det er holdsomt. Og så han sier, du har, Kendrick sa, sa at du har en sønn som du ikke tek vare på, som ingen vet om, og du er pedofil. Og så svaret til Drake var basically, jeg har ikke noe sønn.
Altså folk ble, det er noe viktigere ting å ta opp her, Mr. Drake, sir. Hva vi fokuserer på nå? Ja, det er liksom, og så sa han slapp en sang, Drake slapp en siste låt, men folk ble, det var ikke noe bra, altså. Så folk flest tror jeg anser Kendrick som vinneren av beefen, liksom. Men ja, og da alt det skjedde på en uke. Ja. Så det var sånn. Det her må jeg jo sjekke ut. Du, det er, bare skriv Drake, Kendrick beef, og så finner du nok 50 minutters video der de går gjennom tekstene og sånn, og hvorfor det er en diss på de tingene her. Og hvor mye, hvor mye vedder du på at det her er planlagt? Det er jo, jeg tror ikke det er planlagt. Det, må, nei, altså, det er noen som snakker her, men har, jeg tror det her er heftig. Men det er noen som tjener penger også. Det her er heftig next level marketing, det tror jeg. Det jeg tar med meg fra det her, det er at for det første sist jeg sjekket temperaturen på rappmiljøet i USA, så var det East Coast, West Coast, gangsta, skyting og sånn. Så jeg tenker, som du sa, nå sitter de og skriver dikt. Ja. Så vi er jo kommet videre. Jeg lover deg, hvis du hører igjennom alle låtene og leser tekstene og alt det der, det er ikke snille ting, liksom. Det er litt ene sangen som Kendrick slapp, så driter ni å prate direkte til Drake. Du mener, prate familien til Drake og sier, like, her er grunnen til at far din er en forferdelig, her er grunnen til at sønnen din er en forferdelig person. Fuck, nå begynner vi å snakke, ja. Men hvis det er noen Oslo-band som er giret på beef, så må du bare si ifra. Det var det som jeg skulle si neste gang, så. vi må jo bare ta lære på det her og skrive dikt, og det er brede venner med andre band. Vi kan prate for høyt. Uten å si noen navn av noe sånt, der, så har vi oss beef med det er ikke beef, det var bare en fyr som var på en konsert med oss, så kalte han oss mediocre, at oss var 40-spent. Jeg så det, jeg digget måten du tok det på. jeg digget det så bra. Hva, du gjorde et eller annet som var genialt. Hva det var? Det var genialt. Først så tok jeg bare skjermbildet, og så la jeg det ut på Facebook med fullt navn på personen, som i ettertid kanskje ikke var det kuleste jeg kunne gjort, men jeg tenker det at skal du prate dritt, så må du ta konsekvensene. Og så jeg ble, men det er kjempegøy. Jeg kan jo lage et genser, tror jeg. Så da lagde jeg en hoodie som det finnes 5 av i verden, der det står logoen vår, Kingseeker, så Passing Moments Call for Us, står det under True Norwegian Try Hardcore. Ja, stemmer det! Så, og på baksiden så står det Some of the most tween music you'll hear ever listen to in your life. Jeg elsker det. Men helt klart, dere må lage en beef med noe. Bare skriv en låt med et eller annet skikkelig crappy om noen her, og håp at de gir en liten retro. Så må det gå så jævla langt at medier fanger opp det her. Ja, ja, ja. Ikke sant? Og dæven, har vi en beef i Norge. Og vips, så skal du ikke se at dere står og har en battle på Drammen. Kvalistene står der. Gjør det med, men vi... Stupid face. Vi gjør det med et band som ikke er i sjangeren, hvor sånn der plutselig begynner vi å drite på noen Sigrid eller noe sånt. Ja, det hadde vært kult da. Det hadde vært dritkult, ja. Har du lykt om at du ikke betaler bandet ditt bra nok, Sigrid? Ja, nei, det hadde faen ikke gjort noe. Det hadde vært kult. Faen, to sjanger da, altså. Oh my god. Jeg tar også med meg det her, at kanskje man skal prøve det i heimen, altså hvis man krangler og styrer, altså, fra nå så har vi ikke lov til å krangle. Nei. Verbalt med meg og kjæringa. Kona de kommer hjem, og så ligger det sånne her teipspiller på kjøkkenet, ja, og så bare play me, og så er det bare å være... Ja, syng en sang, og hun må skrive en låt, det må være rim, det må være bra, og hun skal slenge dritt der. Mm. Ja, da hører jeg først den skittige kameraten som er... Puff, puff, puff. Ja. Og så du blir like, du glemte å ta ut og... oppvasken. Mm. Ja. Du skulle gjøre det. Akkurat det, ja. Det er ikke kult. Eller dra det enda lenger og ikke på en måte ikke ha pop-artister, men sånne der korps og sånn. Vi kommer et stort metal-band og bare skal beefe med en sånn, eller for eksempel sånne foreninger, de som har sånn band for folk med Down-syndrom, hvor de er en sånn samlet gjeng og skal egentlig bare være koselige, så kommer vi og bare, nå skal dere høre her. Kingseeker har beef med Gullset Janitsjar-korps. Ja. Eller lag en, bare sleng noe dritt om Berlevåg-mannskoren eller sånn der. Mannskor for sånne eldre. Ja, de har ordforråd der oppe, for deg som passer på. Det tror jeg på. Det er kult for at sånn, de kommer framfører sånn en full sånn en femmessig kork til oss, liksom. Ja, men altså, hva blir beefen tilbake fra et korps?
Det blir de knuser. Vet du hva? Ja, men vet de knuser oss i morse, bro. De bare morser oss. Hvis det med kork, så det veldig enkelt. Det beefen, clapbacken tilbake. Bare screenshot av hva de tjener på en konsert. Ja. Og så bare, vær så god. Og så tjener de det samme mot oss, og så grater vi. Ja, bare å sammenligne Raider av det, så finner vi ut hvem som Ja, men altså, hvis de hadde hatt... Tror vi kommer tape oss ut av det ganske fort. Ja, altså, hvis de faktisk hadde releaset musikk som en beef tilbake til oss, ja. Via tekst, de har jo bare... 17. mai 2027 liksom. Eller de bare rolig får liksom fader er det hun heter da, hun der som synger for Dimme Borger og sånn, får hun til å ja, hun fra Animal Alpha. Djerv og Animal Alpha. Hun er rås. Fy faen, hun er dritfett. Ja. Hvorfor kunne ikke hun spilt Maleficent i den filmen som de kom med? Ja. For Angelina Jolie. For hun hadde gjort så mye fetere jobb. Ja. Faktisk. Du er jo litt sånn Angelina Jolie-fan da, det skal jo sies. Det er jo ikke... Jo da. Men jeg bare sier, hun hadde i hvert fall gjort noe dårligere jobb da, det tror jeg ikke. Nei, det tror ikke jeg heller. Jeg varmet opp for Animal Alpha når jeg var 17. Hva du sa? Jeg varmet opp for Animal Alpha når jeg var 17. Gjorde du det? Ja. Med mitt andre band som jeg var med i, så bare NOAFO skulle spille på Vinstra Kulturhus. Der må jo vi spille. Og dere heter Animal Omega. Nei, og satt Seven Memories for at det var kule. Seven Memories. Det høres ganske stilt. For å ta skjerm av tingen, på et terningkast 1-6 så tror jeg det er en bandnavn. Det er et ok, det er det, ja. For tegnekast 1, liksom. Det er dritt dårlig. Jo. Du kan ikke liksom finne det beste med en gang. Nei, det er sant. Det er viktig, du må det. Ha... Nei, men det høres jo emo ut. Ikke alle som kan være memories, Kingseeker. Ja, men hvor kjipt hadde det vært da, ikke sant? Og så bare finner du verdens feteste bandnavn. Det er så bra bandnavn. Det er verdens beste bandnavn, faktisk. Og så kan du ikke spille. Du har dritt låta. Men det er en del... Fuck! Det er faktisk noe i det. Det er en del band jeg husker som fra lokalmiljøet mitt. Jeg kommer ikke på noen eksempler, selvfølgelig. Men jeg husker det var flere band fra lokalmiljøet mitt som bare... Jeg hadde skikkelig kule navn, jeg skulle være drittøft også, men musikken var ræv, fordi det var en gjeng med 15-åringer som prøvde bare å få ting til seg. Nei, men det er en utvikling i det der, du må liksom hete Kjetne Tyttebær i starten eller noe sånt, ha et sånt kjipt navn, fordi da er musikken ræv. Kjetne Tyttebær er faktisk et 5 av 6. Åja, sier du det var det? Det er faktisk et... Ok, det var ok. Greit. Det er punkbandet som kunne slippe musikken sin på deg 7 toms og... Ja, faktisk. Ja. Det er faen også. Det er verden gått glipp av nå, føler jeg. Ja. Faktisk. Hva som kunne vært... Norsk countrycore. Nei, mine... Jeg skulle jo ha band når jeg var liten, og vi skulle kalle oss for gratis øl. Oi. Ja, for jeg tenkte det at hvis de smart, sier at... Smart, og... Det er jævlig smart. Dere skjønner, gratis øl på Rockefeller. Ja. Utsolgt. Umiddelbart. Så... Jeg tenkte det må jo være bra det fant jeg ut når jeg var bitteliten. Så bare for å add insult to injury, så koster ølen rolig 50-lapp mer. Ja. Skal se, hva. Altså, noen folk spiller 4-dimensjonal sjakk. Du spiller kvantesjakk, liksom. fordi det skal dekke gratis øl til dere. Nettopp. Så dere har gratis øl på Rockefeller. Det er en mening med det. Noen har gratis øl på Rockefeller. Det hadde vært bra, ass. Det er bra, Kara. Vi skal begynne å runde av, ser jeg. Ja. Å runde av. Dere har vel litt kjøretid av dere i dag. Ja, times tid. Så det er sånn man skaffer publikum, da. Ja. Det er gratis øl. Mm, det er med å lyge til dem, da, tror jeg. Og det er derfor vi fikk så mange folk på John Dee. Fordi vi lagde en post til altså alle som morser for gratis bab. Åh, sier dere det? Stemmer det? Jeg gjorde dere det. I will never... I will not... Hva er memen? Jeg går med memen. I'll never financially recover from this. Ja, så er det Tiger King. Bab til hele Oslo, liksom. Måtte du kjøpe bab til folk? Jeg så jo folk med seg der, gjør de ikke det? Ja, de morset masse. Det var gøy. Det var kjempegøy. Men... forhåpentligvis har ikke de fått det med seg. Det har gått ut innen en uke. Hvis du ikke har voucheren okay. Til en uke, så er det greit. Så det gjelder ikke nummer? Nei. Ok, det var synd. The statute of, of limitations. Limitations har gått ut på den. Fan, den har hjulpet mange unna trøbbel, ass. Ja, fy. Det har det, ass. Helvete. Så, nytt album har kommet for en stund siden. Mm. Det var å spille det ihjel, folkens. Gjør det. Så kommer det EP. Det kommer EP. Det kommer EP. Det er lore. Det er før når jeg startet det alene, så har vi re-recordet gamle låter til Kingseeker. Alright. Mens vi også jobber med KS3-ting. Det kommer et album til etter hvert. Vinylen kommer, tipper oss, her i
august senest, tipper jeg. Noen også får testpressen, så tror jeg ikke er så veldig lenge til. Hvis alt går som det skal. Følg oss på alle sosiale medier. Det er at KingSeekerBand. Og så er det 14. juni. 14. juni så spiller oss support sammen med Beyond the Barricade for Mayfire på John Dee. Nice. Og så er det stilt frem til å skape på Lakes on Fire på Lillehammer og spille i 24. august. Og så er det snakk om en tur til Ålesund i 21. september. Og så driver vi og prøver å mekke en gig i Gudbrandsdalen den 20. september. Så det skjer ting, altså. Så for dere, 15 personer som bor dit vi skal spille potensielt i Gudbrandsdalen, kom og se oss. Jan fikser gratis bab. Ja. Det er ikke kebab oppi der, så det er greit. Nettopp. Ja, men vi tar med. Og Røyden min står det 15 kebab. Fra Oslo. Egentlig gjennom videre. Ta med fra Oslo. Ta vårt Bislett folk. Ja, Bislett kebab. Nå skal dere være med oss. Sorry, Hege, det blir ikke ferie. Det er sånn dere skal få folk til å komme på konsert. Hei, kom på konsert, folk. Vi tar med kebab fra Oslo. Yes! Jeg gleder meg til å snu meg mot Hege og si, sorry, Hege, det blir ikke noe ferie til deg. Jeg må betale for bab. Ok, sjef, men for deg, ekstra saus. Ja, nettopp. Ta med den der cheddarbabben fra alle dine Kongsberg, ja, på vei opp der. Sånt må har ikke i der oppe, vet du. Nei, det ser du. Den sparker hardt den også. Ja. Eller burgerne til Guilty i Drammen. Ja, for faen, det er veldig greier. De har med en sånn elgkebab der oppe, altså, som vi har reist i kebab oppe i Lakselv, akkurat derfra. Mm. Så litt for litt sånn ordentlig grisatt, rennende, feit kebab fra Storbyen. Er ikke noe greit kebab-saus, men hvorfor har man ikke bare tatt sånn der, hva heter det for noe? Sånn... Reinskav, eller finbiff det heter? Finbiff, ja. Finbiff. Hvorfor ikke bare putte det i en sånn kebab-ting liksom? Finbiff i pita. I pita, ja. Det er du inne på. Kan du ha rulle finbiff? Ja, du kan rulle finbiff. Døner. Hvis du liker tyttebær liksom, så kan du bare ha på det på toppen. Ja, se der. Så, stem på mais. Rulle, ja. Reinstyrdøner. Det skal fucking sa. Helvete. Det hadde jo vært kult da, liksom bøgda bab liksom. Bøgda bab, ja. Fy faen. Litt av baby. Nå, finbiff, bab, det hadde vært all over, liksom. Elgipita og reinstyrdøner. Ja. Vi har det nå. Elgipita? Er ikke det... er ikke den musikalen hun må dere... Elgipita Perron, som... Elgibpita. Elgipita. Ok, skal vi slutte med å leke med god? Jeg tror vi gjør. Så... Ok, folkens, pass på å komme på konsert med KingSeeker. Det er verdt det, jeg lover. Jeg får det med meg. Fuckings awesome. Bra. Ja. Og det går an å spille på både YouTube og Spotify overalt eller så. Det er kult der også. Ja. Så jeg vet ikke om man sier download lenger. Det gjør du ikke, men... du kan laste det ned på Bandcamp mot en nettesumme av 100 kroner. Se der. Nettopp. Det er sikkert noen som har streamet albumet vårt. For free en eller annen plass. Lika den plassen. Ja. Nede på russiske torrentsider. Det var det. Det regner. Det er nice. Er det en sånn dame man liksom nådde? Den første skiva vår, de var ute på torrentsider dagen før oss hadde sluppet skiva, liksom. Hvordan har de fått det her? Før så var det ulovlig, og nå er det cred. Ja. Who er det der? Nei, stå på gutta, jeg digger det dere gjør. Dere er bra mennesker, bra folk og bra musikk. Man kan faen ikke be om mer enn det. Tusen takk for at du fikk komme tilbake. Stå på det du gjør. Bra podcast, bra folk. Takk. Skal vi ta en sånn her? Ja. Satan, vi er nerd. Helvete. Nei, jeg er glad for å se dere igjen, gutta. Håper jeg treffer dere snart. Og let's just fucking go, ok? Bye bye everybody. Nå kjører vi.